hjertelig velkommen til finalen I Idiotiathlon. Etter to intense uker har 10 deltagere slåss og kjempet seg gjennom 8 rimelig idiotiske oppgaver. I dag står vi igjen med 2. Malin fra Dyrevenn og Markus, også kjent som Murtox. Mitt navn Henrik Hildre. Jeg programleder for denne enorme, bitte lille reality-satsningen til FlippKlipp Studio I NRK. Ved min side har jeg Jonas Lihaug Fredriksen, pensjonert idiotiathlon-deltaker. Det stemmer, ja. Litt ufrivillig, du røyker ut til gruppespillet. Ja, jeg tidligere idiotiathlon-utøver, og nå også rettmessig dommer, fordi I'm a sucker for them rules. Du regelrytteren her I dag. Det jeg. Skal sørge for at ting går som det skal. Virkelig, jeg har den her også. Takk for det. I dag så det altså klart for finale. Og vinneren stikker av med heder og ære, kanskje litt sånn tvilsomme mengder. Ja, kanskje noe mer. Og dagens finale skal avgjøres av en rekke oppgaver hvor deltakerne våre samler poeng. Disse kommer godt med, altså poengene, I slutten hvor de skal møtes til duell. På denne streamen, eller TV-sendinga, hvis du har ramlet inn på NRK Super på TV. Og for de av dere som henger med på TV og som sånn, hva det her for noe? Så vil jeg gi dere et lite tips. Fordi underveis så kan det ene at dere kan henge med litt og gi deltakerne noen tips I chatten og sånn. Men den finnes på YouTube. Så søk opp FlippKlipp Studio og henge med I chatten der. Det kan bli rimelig hyggelig. Det livet allerede. Altså, vi ser jo chatten på siden her. Og ja. Den går her. Her det en fantastisk chat som vi ser, og så kan dere sende på skjermen av og til. Ok, dagens deltakere har vi faktisk med oss I studio. Hjertelig velkommen til Malin & Murtox! Jeg skal til dere juble, men så tenker jeg sånn, jeg kan ikke juble for mye, fordi jeg en dommer. I'm the judge, man. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Murtox, du klar for finale? I det er jeg. Skikkelig klar? Kjempeklar. Malin? Ja. Nervøs? Ja. Jeg mest spent, egentlig. Det litt sånn god nervøs. Litt sånn klam og varm og kald samtidig. På alt på en gang? Har du feber? Det høres sånn ut. Det sånn der... litt feber, men på en god måte. En glad feber. Hørte om sommerfugler I magen, men jeg liksom sommerfugler I hjertet her. I lunge, liksom I brystpartiet. Jeg ville tatt en tur til fastlegen etterpå. Ja, okay. Men ikke... veldig, veldig, veldig bra. Så, men dere klare? Ja. Og det jeg har lyst til å vise våre kjære seere, det en video vi har fått mekka. Fordi det ikke alle som har fulgt med på hele konkurransen. Og hvertfall de som nå sitter I sofaen og klør seg I hodet, og hva det som går på TV-en min. Vi har laget en liten video som oppsummerer konkurransen så langt. Den synes jeg veldig fin. Kan vi ikke bare snurre den? Det tror jeg blir hyggelig. Vi snurrer på bitte lille film. De begynte gruppevis, og I gruppe 1 dominerte Malin fullstendig. Malin skal vinne! Preben på andre plan! Dette går fort! Og da det 3 poeng til Malin med 32 sekunder! Så kan du ta sånn reality-klemmer. Gratulerer! Nelly klarte også å hale seg ut av gruppen etter et spennende oppgjør med Herman Dahl. Vinner nesten nå, så du videre til kvartfinalen. Stein, saks, papir. Og vi går for en skikkelig hastighet her, Gruppe 2 var enda jevnere. Johnny Boy og Murdrox markerte seg tidlig I gruppespillet, med Jonas rett. Med 6 poeng sammenlagt, Johnny Boy. Ja! Og med 5 poeng sammenlagt, Murdrox. Ja! Johnny Boy og Murdrox kom seg til kvartfinalen, men videodømming viste at Johnny Boy ikke hadde fullført oppgaven skikkelig. Jonas og Johnny Boy møttes da til duell. Hvor Johnny Boy gikk av med seg. Malin, Nelly,
Murdrox og Johnny Boy var klare på kvartfinale. Jeg vil ikke på lag med en jente. Ikke heller en jente, bæ. En lus, men jeg. Kaster litt langt fra deg. I øvelsen skitkasting var det jevnt. Jeg traff ikke jeg! Klare jente å rote bort ledelsen sin. 8, 7, 6, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 1, ferdig! Stillingen er... Men gutta gikk til slutt av mesteren. 1. Ja! Dere er begge videre til semifinalen. Ja! Mens for dere, jenter, er reisen over for en av dere. Malin og Nelly møttes da til duell. Og Malin gikk av med seieren. Det var Malin! Ja, det var Malin. Dermed var Nelly ute på kongressen. Perlebrettet er plassert. I semifinalen og Perling var det jevnt. Ferdig! Malin og Murdrox hadde erfaring med Perling, og Johnny Boy hadde ikke. Det viste seg å være avgjørende på konkurransen. Førsteplassen går til... Malin. Hva? Køller det! Nei! Ja! Åh, ikke noen presse, det helt sykt! Finalebilletten går til... Markus! Ja! Endelig har dagen kommet. Malin og Murdrox er klare for finale i Idiotiathlon. Der pustet du ut akkurat etter at videoen var ferdig. Ja, men jeg fikk beskjed av kameramannen om å smile mer. Og ja, jeg kommer til å gjøre det. Men jeg er dommer, jeg må prøve å bare holde fatningen litt i starten, tenker jeg. Ok. Ja. Du vil etablere autoriteten din. Backstoryen til dette her, bare for å si det veldig fort, er at vi skulle ha en FIFA-stream. Vi bestilte dommerkostyme til Jonas. Glemte å spesifisere at det var fotballdommer han skulle være. Ja. Så dette er throwback-joke da, men det liker han veldig godt. Du skal ha sånn der sånn hvit sånn der dommerparikk også. Ja, og jeg har også en ekskjæreste som er sånn viktig, viktig advokatdame. Så det er litt gøy å vise at jeg også kan gå i dommerkostyme. Ja. La oss gå videre. Men jeg så en ting i chatten som jeg gjerne vil ta opp, fordi det er alarmerende for meg som dommer og regelansvarlig. Det sto Markus jukser. Og hva tror du de viser til der? Jeg tror at jeg er så søt med de flettene her at jeg kommer til å distrahere Malin. Ja. Det blir litt sånn juks, kanskje. Men det får du lov til. Ok, bra. Ja. Så da er det ikke juks. Det er ikke juks. Jeg er sikker på at det ikke er juks. Sånn. Du kunne hatt musefletter, du da. Det kunne. De hadde kanskje vært litt kortere. Det... Ja. Nå tittet vi litt på liksom sånn hva som har skjedd så langt. Dere har kjempet dere gjennom mye for å være her. Hva er det? Er det noen moments som dukker opp? Ja, jeg husker spesielt godt den der springer med strikk i ryggen løypa. Ja. Strikkperling? Jeg tok den baklengs saltoen. Ja. Og holdt den for nesa? Og holdt den for nesa. Det var sånn refleks som plutselig bare skjedde. Jeg fikk jo ikke bak sånn. Jeg følte at jeg skulle hoppe meg ut i bassenget. Men det var veldig gøy da. Og slitsomt. Mm. Det husker jeg spesielt godt. Det er veldig mange som synes du er søt i chatten, står det. Nei, eller... Ok, ja. Malin over. Det var akkurat det. Hun er best, står det her. Så det er ingen hittil som har sagt at hun er søt. Men det var jo ikke det som var tema, da. Ok. Nei. Men sånn er det. Markus, du var jo ganske close ut. Altså, det var mer duell for deg. Det var aller første øvelse, som jeg hadde på ryke ut med en gang, fordi jeg juksa. Jeg var bare ikke helt bevisst at jeg ikke tråkket på alle fluepapirene. Ah, men den var vanskelig. Den var vanskelig, ja. Men jeg var ikke helt informert om det. Du hadde sagt, jeg så på livestream etterpå, du hadde sagt til meg, men det bare gikk sånn... Du fulgte ikke helt med? Nei! Det er min første svakhet at jeg ikke lører å følge med. Men også spesielt den over drittsleng-konkurransen. Ja. Når jeg og Johnny Boy vant, det var en av de mest fantastiske øyeblikkene i livet mitt. Vi var underdogsa, så bare klarte vi å få det til slutt. Det var en skikkelig comeback-story. Det er noe sånn Hollywood-film-aktig. Det er det. Sånn som den der, hva den heter, den der om det sørafrikanske fotballaget. Å nei! Kanskje man kan lage en sånn film om Invictus? Kan man lage en sånn film om den kampen? Hvis dere ser noen regissører på, vi skal ha prosenter, hvis dere gjør det, til NRK da.
Vi deler litt med deg eventuelt. Okay, men lag en film om det. Men om dommeren kan få komme et litt oppfølgingsspørsmål, fordi jeg har jo mine spørsmål, det er tanker og tenker, jeg har jo tanker. Legger tankene dine i tanker? Jeg tenker på tanker, og jeg tenker på de tankene du har hatt. Så det er litt forlengelse av det. Prøv å ikke slå meg på fingrene, bare så det er etablert nå. Men det sa jo smell. Har du så harde fingre? Det var rett ved fingrene mine. Ok, skal jeg si det til deg som her har du et bra oppfølgingsspørsmål, eller skal jeg si det direkte til Markus? Du har tillatelse til å kommunisere med deltakerne, Jonas. Ok, Markus. Du og Johnny Boy var jo på en måte en sånn tett, god... hva heter det? Allianse. Noe som irriterte meg ekstremt mye, fordi hver eneste gang jeg fikk poeng, så jublet dere. Men hvordan var det å miste Johnny Boy? Nei, det var smertefullt. Ja. Jeg mistet en del av meg selv. Ja. En del av den jeg er som person i dag. Ja. Så når han røyket, så... Jeg er på en måte veldig glad for det også, samtidig. Ja, fordi det er bedre at du er her enn at han er her. Nei, det var ikke det. Eller det bør at Malin kom videre, enn at Johnny Boy kom videre. For hvis Johnny Boy var her, ingen av oss hadde klart å gjort noe. Vi hadde bare stått der og bare sånn... Klarer ikke det her, ikke sant? Men med Malin, jeg er ikke så liksom close med Malin. De er kul, ikke sant? De er... Ikke se på meg, unnskyld. Så lå han. Vi må videre til første oppgave, faktisk. Det må vi! Allerede. Ja, det, okay. Okay. Oh, nå hadde du det så hyggelig, og alle tre her. La dere merke til det, at det var sånn stemning. Ja. Og pulsen, jeg ser hjertet deres. Ja. Ok, første oppgave. Ja. Skal foregå ut på gangen. Og nå ser publikum som titter på det her på diverse skjermer rundt omkring i det ganske land og utland, hva som skjer ut i gangen. Fordi vi skal nemlig ha en konkurranse der, og det blir spennende. Jonas, fortell meg om konkurransen. Denne konkurransen heter Hodeløp. Skal jeg forklare det her, eller skal jeg forklare det der ute? Forklar det her. Jeg forklarer det her på den enkle måten at... Vil du ha manuset mitt, så du husker det? Nei, jeg husker det. Ok, bra. Altså, det er en lang gang der ute. Den har blitt avgrenset med en teip, og det er en startstrek. Og i andre enden så er det en kjegle. Det stemmer. Og dere skal løpe rundt denne kjegla og tilbake igjen. Så er det førstemann å gjøre det. Eller kvinne. Eller kvinne. Første person til å gjøre det. Men tvisten her, som det er alltid en liten tvist i biotiatlon. Vi kan stå på hodet. Dere skal ha hodet ned i bakken. Dere har ikke lov til å bevege dere fremover uten at dere har hodet i bakken. Ok. Så dere kan godt ha hodet ned i bakken, bevege dere. Og så bare, jeg må ta en pause. Men da skal det ikke være noen sånn krabbegange mens dere tar pause. Hvis dere beveger dere før hodet er ned i bakken igjen, da slår du oss. Nei, jeg slår dere ikke, men nei, da dømmer jeg dere. Men får dere på noen hjelm eller knebeskyttere eller noe? Ja, vi får se. Det kan hende man får spørre seerne sine om noen tips, vet ikke. Det som er greit, dere får en t-skjorte dere kan bruke til å være en slags barriere mellom deres hode og gulvet som finnes ute i gangen. Utover det så er det svært for... Altså, en nakkebeskytter fant vi frem, så det er kjipt om dere brekker nakken så tidlig i konkurransen. Ja. Da blir det diskvalifisert om dere brekker nakken. Ja, men... det er veldig fett. Vi kan si her at vi har testet litt forskjellige metoder å løse denne oppgaven på, og hjelm var ikke en god metode. Nei, vi testet det med hjelm. Vi vurderte også å ha et hjul på slutten av en hjelm, men da hadde nakken vært i fare for å knekke. Og så måtte vi fått noen til å lage det, og det krever veldig mye. Vi har her, for dere som titter på i heimen, så heier jo dere sannsynligvis på en av disse to. Eller begge. Og nå er tiden kommet for å gi litt tips. Fordi det vi skal gjøre nå sender vi en av dere ut på gangen, og så får den andre et minutt med chatten til å samle tips fra deres publikum. Og da er det jo lurt å tenke, altså, hvis jeg hadde heia på Malin og ikke på Murdox, så hadde jeg bare gitt tips til Malin. Og kanskje litt lyretips til Murdox. Så tenk litt på det der hjemme. Og den chatten finnes altså, på YouTube, FlipKlipp Studio. Kanalen, bare søk opp den. Og det blir veldig hyggelig. Vi setter i gang, og første som skal få tips, det er Malin. Okay. Så Murdox, du kan gå ut på gangen. Og bare beveg deg rundt kamera. Prøv ikke å tråkke på kabel, for da er vi ikke på TV lenger. Okay. Så nå er det på tide å gi tips til Malin. Og jeg sier klar for det går, da starter jeg klokka, og så sier jeg stopp! Skal jeg snakke i et kamera? Du kan, der er kamera hvor seerne befinner seg. Klar, ferdig. Klar, ferdig, mot et tips! Ok, send en tips til meg da. Tror du at jeg har lyst til å krabbe, eller tror du at jeg har lyst til å springe? Sånn, liksom, eller sånn. Det er noen som sier du burde ha hjelm. Ja, kanskje det. Og det går så fort der, jeg klarer ikke, altså. Det går veldig fort. Det er jo så gøy, da, at jeg så... Det er veldig masse Malin og Markus, men kan... Det var jeg så, jeg har sett flere tips! Herre, jeg ser ikke... Da stod det Malin hver, rakk jeg å lese. Dette, altså, chatlesing er jo noe som YouTubere er veldig flinke på, men det er ikke din gren. Kan det stoppe litt? Ta på shorts, hva er det du stod?
Hvordan er tiden, Jonas? Tiden er 33 sekunder. Gå bak lengst, det var bra. Veldig bra. Kryp, veldig bra. Å, der var det noe. Å, jeg rekker ikke nesten. Okay. Jeg leser. Ja, men, kan jeg ikke seire da? Nei, jeg kan ikke hjelpe deg. Jeg er upartisk. 10 sekunder igjen. Hender på hodet. Det var veldig bra. Det var veldig bra. Gå bak lengst. 5, 4, 3, 2, 1. Og der er tiden din ute. Bam! Da kan du gå på... Nei, Malin, fikk du noen tips? Var det her første oppgave, eller? Det var litt vanskelig. Vent litt, ute til Markus. Et øyeblikk. Malin, fikk du noen tips? Hva fikk du med deg nå? Jeg fikk med meg at jeg skulle gå baklengs. Og at noen skrev at jeg skulle rulle. Og så synes jeg også, vær en kubbe. Men det tror ikke stemmer. Vanskelig å bli en kubbe. Ja. Og så så jeg hendene på hodet. Den synes jeg veldig bra. Skal jeg holde sånn? Ja, er det lov? Er det lov, dommer? Det er lov. Kan det være noe mellom hodet og underlaget? Hvis han lager en sånn trekant sånn, sant? Og så tenker han hovedet ned i trekanten. Og så går han sånn. Er det lov? Ja, en hovedholder? Det er nesten som en egg... Hodet ditt må være nær bakken. Ja, men hvis det er det sånn. Ja, da må panna være nær, altså. Da må jeg ligge på siden og titte. Ja, panna må være nær. Ja. Flott, vi går videre. Malin, ut på gangen. Tusen takk for gode tips. Markus, du kan komme inn. Hjertelig velkommen. Fikk du med deg noen tips? Da er det tid for dere. Vi bare venter litt, sånn at, for det er litt delay før dere der hjemme får vite at dette har skjedd. Nå kan dere begynne å gi tips til Markus. Skal vi bare starte tiden? Klar? Motta tips på, klar, ferdig, gå! Og der er seerne. Hei, ok, greit. Gi meg noen tips. Ikke vær noe slik om, men det er skikkelig... Det er bare folk som sier navnet mitt og heia Murdoch, så det her er ikke noe veldig bra tips. Jeg trenger tips, folkens. Gå på alle fire og løp. Ja, men skal jeg ha beina i hodet? Det går jo ikke. Nei, det blir tungvint. Nå går chatten veldig fort her. Noen som spurte noen fra video kom. Det er veldig... Okay, kan dere ta det litt rolig her, for jeg får ikke lest tipset her. Ok, jeg leste med hendene på hodet. Jeg leste det der, ja. Vær kul! Ok, det var bra. Bruk sko. Bruk hjelm. Hvor mye tid har han brukt? Han har brukt 35 sekunder. Kan du ikke se? Er det bra tips? Går ro ned. Kan halvparten av dere bare ta fingrene av keyboardet? Wow. Skal vi se her. Stup kråke, det tror jeg ikke. Ja, men også sa gå på do. Gå på do, det er også en taktikk. Krabb, det er ikke hopp. Så tidlig. Vinn, følg med, krabb. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hva var det beste tipset du fikk? Vinn. Ja. Da gjør vi det. Det er så bra. Ja, men det er helt umulig å se på, for det er bare der alle skal gi tips samtidig. Ja. Det var sånn drrrr, kom 50 kommentarer hvert millisekund. Korrekt. Det er umulig å følge med. Jeg fikk mange gode tips, men jeg skal ikke delta. Nei, fordi du leser veldig fort. Jeg gjør det veldig dårlig på disse leseprøvene vi hadde. Men, tusen takk for at du slår. Når jeg var på gangene, så har jeg allerede finnet ut en ganske bra taktikk. Så... Hva er taktikken din? Du kan viske den, så må man ikke høre det. Ok, så jeg ligger på ryggen. Men viske din mikrofon også. Ligger på ryggen, ikke sant? Ligger på ryggen. Med knærne opp, og så hodet ned bakken. Og så dytter jeg med knærne bakover. Det funket kjempebra. Det funket mye bedre. Ok. Ja, det ser jeg på Ja, det er det, ja! Ja, her! Det ser jeg at det har blitt festet. Jeg tok vasket gangen for dere. Tusen takk. Det setter renholdsavdelingen NRK pris på. Hva slår du meg på brystet på, Jonas? Altså, det blir satt i gang. Du blir satt i gang? Ja, er det greit? Oi, det er greit. La oss bevege oss ut i gangen. Og her! Hei, Malin! Du ser så nervøs ut! Nei, ikke så nervøs. Nei, da. Jeg er bare spent. Jonas, yes! Vil du ta en oppfriskning på reglene? For da er altså... Ja. La meg demonstrere. Hold gavelen min. Det heter gavel, ikke sant? Det er det jeg skal holde den i hvert fall. Eller gavel er det du slår på. Ja, samme det. Nå skal jeg bare gå gjennom reglene en gang til. Ikke tenk så mye på hvordan... Jeg kommer ikke til å ha hodet ned i bakken, for da viser jeg ikke det helt. Men typ, si jeg skulle hatt hodet i bakken ved å stå sånn her, da. Hodet mitt går helt ned i bakken, da. Typ sånn helt ned. Bevege seg bortover sånn her. Hodet mitt er i bakken. Dette er hodet mitt, da. Der går hodet mitt i bakken, bortover sånn her, bortover sånn her. Å, herregud, jeg må pause. Hodet opp. Pause. Ingen bevegelse. Beveger man seg da, så er det strengt forbudt, og det kommer til å få represalier. Men de skal, da. Det kommer til å få represalier. Det kan jo hende at man må, for eksempel... Det er ikke hva det betyr. Det kan hende at dommeren, for eksempel, sier at man må bevege seg litt tilbake, da. Ja, ja, så jeg følger med. Du må... Ja. Men bare pass på å ikke bevege deg, da. Representaler, men hvertfall, du tar hodet ned i bakken igjen, og så skal du rundt denne her. Kjegle her. Ja. Og tilbake. Og en ting jeg ville ha sagt er at vi må prøve å unngå knuffing og være slem mot hverandre akkurat her.
fordi vi prøver å holde nakken intakt, et cetera, et cetera. Skal vi samtidig? Ja, skal vi. Ja. What? Hæ? Dette er jo idioti, Atlo. Ja. Stemmer det. En liten nakkekrage til deg. Du må ikke få den over myggen, for da hører ikke våre venner som ser på. Det stemmer. Er den passelig? Ja. Er det ikke for stram? Ja, den flyper ut av det. Hvordan skal vi passe til hverandre? Skal vi på hver vår side? Det hadde jo vært fornuftig, men dere... Hvis vi går på, hvis begge går da, så går det. Men da kan dere se hva den andre gjør, da. Ja, men dere må... Ja, men du får ikke så mye tid til å show, fordi du må gå. Jeg må gå. Du må gå også. Jeg begynte å bli veldig flink på dere. Hvis det hvis det sitter noen hjemme og titter på, som har samme dialekt som Malin, så er det de gangene jeg gjentar et ord i hennes dialekt, så er det heder til den dialekten, for jeg synes den er veldig fin. Takk. Det er derfor jeg sier det. Tusen takk. Nå tror jeg du nettopp vant den stemmen til bestemor med. Ok! Skal vi sette i gang med løpet? Ja! Er reglene forstått, kjære deltakere? Dere kjemper om ett poeng i de første... Det er seks øvelser totalt dere skal gjennom. Dette er den første av seks. Og så har vi en duell på slutten, hvor disse poengene blir verdifulle. Er det duo, som det heter på engelsk? Okay. Ja, men dette er en norsk språklig kanal. Det er det faktisk, så vi holder oss på duell. Ok, men skal vi gå på hver side da? Så rundt sånn... Det gjør vi. Da så tar dere plass ved startstreken. Dere starter stående, ikke sant, dommer? Ja! Er det lov å ønske seg knebeskytter? Nei. Det er lov å ønske seg, men vi har det ikke. Men vi har en t-skjorte til dere hver, som dere kan bruke til å beskytte det dere skulle ønske å beskytte. Ja. Skal jeg beskytte? Nei. Du gjør det du vil. Lykke til. Tusen takk. Det var et vakkert øyeblikk. Sånne øyeblikk er viktig i reality. Ja. Er deltakerne klare? Ja. Vil du sette i gang, Jonas? Ja, jeg fikk sånn dårlig samvittighet nå fordi vi ikke hadde knebeskyttere. Ja, men det er for sent. Nå er vi live på overalt. Nå får det bli sånn det blir. Ja. Prøv ikke å få så brant seg, da. Ja. Skal jeg bevege meg foran dem for å holde et øye med dem? Gjør det, Jonas. Du kan gå bak... Men det er jo jeg for... Nei, gå ved siden av her, du, Jonas. Du må synes på kamera. Dette blir fint. Klar? Så nå sier du... Nei. Klar, ferdig, gå! Oi. Her må jeg følge med, altså. Her må jeg følge med. Det hodet er rett og slett i bakken. Og Malin går på samme taktikk. Dette er en fenomenal taktikk. Og det falt... Å, herre! Pass på ikke! Stopp! Der, ja. Oi. Her det virker som at Markus satt i gang med en svært sterk taktikk veldig tidlig. Følger godt med på hodet hans, fordi her går det så fort at jeg er redd for hva som skulle lette. Der er Markus. Der er faktisk Murdoch. Han tok til pause. Murdoch tar pause. Går det bra? Ja, skal jeg fullføre selv om han... Han er ikke ferdig, Jonas! Hæ? Han er ikke... Nei, ja. Markus har pause. Beklager. Nå går han, nå tror jeg han går over. Du må gjennom, over hele. Ja, der lettet hodet fra bakken. Der er han i mål, Malin. God innsats! Du, hvilken taktikk var det du gikk for i starten? Altså, utforskende taktikk. Ja. Jonas og Malin, kan ikke dere komme ned hit? Det blir hyggelig. Ja. Det var veldig smart, Markus. Jeg er så varm! Tusen takk. Jeg gjorde det hele tiden på gymsalen på barneskolen. Åja. Det merker vi i Idiotiathlon, at ferdigheter fra barneskolen, det er veldig viktig. Om jeg kan si en ting. Jeg har tenkt en del på den oppgaven her. Og jeg har tenkt, hva kan være den beste måten å løse det på? Ikke det hele tatt har jeg tenkt, på Markus gjorde. Men det var en helt fenomenal... Jeg tenkte ikke på det rett før han sa det. Hvordan synes du det gikk? For min del synes jeg ikke det gikk så veldig bra. Nei, det tappte jo. Men hvis jeg må klappe applaus. Veldig bra taktikk. Eller teknikk. Veldig bra hodet sprang. Jeg håper vi får litt mer drama mellom dere og litt sånne ting. Etter hvert, fordi nå er det veldig hyggelig. Der, ja, det er bra! Ikke, ok, det holder for en stund. Jeg bare føler at det er veldig få reality-serier som er så hyggelige hele tiden. Ja, det er det. Men det går fint. Det er en av de hyggeligste reality-tv-serien der ute. Det stemmer. Kanskje minne folket som ser på om at alt er ikke avgjort med denne konkurransen. Nei. Fordi det er veldig mange grener vi skal gjennom i dag. Det er jo som et slags mini-OL, hvor man deltar i alle øvelsene. Jep. Og det blir veldig pent. Og nå skal jeg notere her på mitt ark. Kan vi se arket ditt? Vis det til kamera, for det er veldig fint. Ja, men det er veldig sånn, for min del... Jeg har nå skrevet... Vi beveger oss innover, Jonas. Ma for Malin og Mu for Murdrox.
Så nå setter jeg en strek på den rettmessige eier av den første strek, da. Og det er jo ny trucks. Bli med inn til studio, mine gode venner, så går vi gjennom resultatet. Og la oss se hva chatten sier her. Er dere fornøyd med innsatsen, kjære seere? Jeg kan det først, ja. Det tror jeg blir viktig. Heia, Murdrox, du må vinne eller dø, sier Donny. Det er litt... harsh, da. Det var litt skummelt. Det var litt skummelt. Men nå, ett poeng. Ja. Du leder. En av seks, det er en av mye kan skje. Veldig mye kan skje. Men det er en god start. Ja. Bra start. Det var slitsomt. Ja, det var slitsomt. Overraskende slitsomt. Det var sagt taktikk brukte det, jeg så ikke engang. Jeg fikk så fort. Jeg prøvde, for jeg tenkte først at hvis det støtter med hendene mine og krabber, så kanskje at det gjør mer sånn stabilitet, og at jeg kan... Men det gikk jo ganske sakte. Og så prøvde jeg på litt sånn rulling. Men det gikk også ganske sakte. Jeg, altså, jeg, men jeg tror jeg hadde gjort det du gjorde. Ja. Men det funker jo ikke i det hele tatt. Det var, gikk for tregt. Ja, det var alt for tregt. Men da har vi en fysisk øvelse ferdig, og folk er ganske fornøyde her. Messi var god, er det noe som din ball, din bra jobba. Takk. Altså, du har fans. Takk. Og jeg vil si det også, at vi har hatt en poll ute. Ok. Som har snakket litt om hvem dere som titter på her tror kommer til å vinne. Og når vi har spurt for eksempel på YouTube i det miljøet du hører til, så har det jo vært mye Murdrox, fordi du er en YouTuber. Men på pollen vår, i vårt kjære flipklubb-univers, kanskje vi kan titte på den, det kan være at den er på skjermen allerede. På Super. Så, på Super, så er stillingen 54% til Murdrox, og 46-ish, det var det. Det er ganske close. Ganske close, men... Men represent i meg da, for jeg spytte så mye stemme da, men... Ja. Nå må du committe til den stemmen. Nå, resten av forestillingen. Jeg tror ikke jeg gjør det. Noen som skriver elefant her, dyrevenn represent. Det er hyggelig da. Og heia Malin, Murdrox, jeg heier. Og jeg er veldig... Jeg er støvenn. Du er ganske støvenn, det kan være at vi har en ny t-skjorte til deg. Jeg håper det. Er det gøy at du syns at jeg har vært ute på oppdrageren? Oi! Vinternatt før. Ja, vet du hva? Her kan jeg komme med en liten anekdote om jeg får lov til det, selv om jeg egentlig er dommer og skal forholde meg til regelverket sånn hovedsakelig sett, da. Ja, får høre, Jonas. Ja, du vil ha den, ja. Ja, vi har nok den. En av de første gangene jeg var med og løp et sånn løp hvor man skulle jogge som barn, så var jeg på vei hjem på bussen på Nesodden, satt i midten bakerst, og så bråbremsa bussen, så jeg føyk fremover midtgangen og sklei helt bak fra bakerst til midten av bussen. Og når jeg reiste meg, da... Sin, løpenummeret mitt var egentlig på t-skjorta. Løpenummeret var skratet vekk, og det var grått nedover hele. Så t-skjorta hadde grått? Hyggelig. Nei, det var ikke morsomt nok. Da er det liksom, da er vi i tillegg på sånn TV-TV. Ikke så veldig pønnbasert humor, kanskje. Okay. Ja, kan, ja, det er det eneste jeg har. Vet du hva? Nå selger jeg din humor veldig dårlig inn. Og det jeg heller kunne gjort var å... Fordi den er ganske god, men jeg får den veldig mye, så jeg er kanskje litt lei den. Henvend deg til deltakerne våre når du slår om pønns. Ja. Det er mitt tips. Nå er vi altså ferdige med første øvelse. Yep. Stillingen er 1-0. Mm. Seks øvelser skal vi gjennom totalt. Det sa jeg utydelig. Seks øvelser skal vi gjennom totalt. Totalt. I tillegg til en duell på slutten, og vi må gå i gang med andre øvelse. Du sa det veldig utydelig, da. Gå i gang. Ja. Gå i gang. Gå i gang. Vi skal gå i gang med neste øvelse! Du er tydelighetsansvarlig, Jonas. Ja, tydelig. Og neste øvelse, da trenger vi noen rekvisitter til dere. Pow! Dere trenger nemlig... Innføringene. Disse. Min innføringsobjekt. Jeg kan binde opp, jeg. Gjør det, Jonas. Skal jeg vinne meg selv? Nei, da, jeg kan prøve, se om du får det over musefletten. Den er litt stram akkurat, den der. Men det blir fint. Det er fint, men det er ganske synlig. Den var veldig slapp. Den var slapp. Er du ikke litt tjukkere i hodet? Jeg tror det går fint. Der, hvis vi setter den der. Ja, det går fint. Jeg ser bare nesa mi litt her, går det bra? Ja, nesa, det skal du få lov. Kjære deltakere. Det er meg. I idiotiathlon hittil. Så har vi fått trent sansene deres skikkelig. Så kan vi ete noe nå. Vi har trent luktesans med bind for øynene tidligere. Vi har trent smaksans. Og en eller annen slags sans for sunn fornuft har vi også vært borte en del. Og i dag så skal vi sjekke hvor flinke dere er til å føle dere fram. Jonas, kjære dommer, hva går oppgaven rumpeanalyse ut på?
Rumpeanalyse, eller analyse, som jeg liker å kalle det for, går ut på å føle seg frem med stjerten. Eller rumpa, eller bakenden, eller hva enn du vil kalle det. Du skal bruke rumpa til å føle deg frem til hva en ting er. Det som er at hvis du kan lede dem foran stolen sin, kanskje, Henrik. Det kan jeg gjøre, Jonas. Dere skal stelles foran en stol, og jeg og Henrik, vi skal legge gjenstander ned på stolene, så skal dere samtidig sette dere ned for å prøve å føle med deres bakende hva det er dere sitter på. Ja, sett dere ned nå til å begynne med dere. Det er en stol. Det stemmer. Et poeng til Markus. Nei! Nei, så dere skal få den samme gjenstanden plassert under dere. Og så to, en identisk kopi av gjenstanden, ikke samme gjenstand. Ja, sånn cirka i hvert fall. Ja. Men det er samme identisk, vi har to av hver ting. En av hver ting. Ja, de får en av hver, ja. Men vi har to av hver ting, og hver... Under deres rumpe finner dere en gjenstand. Ja, og dere sitter på samme tingen, samme type ting. Okay. Men forskjellig, dere sitter ikke på samme ting. En kopi av tingen. Men samme type ting. Er det samme farge? Det er to av hver ting, to av samme type ting. Så nå kan vi reise dere opp, okay. Så kan vi legge den første gjenstand ned der. Og så er det første mann til å rope ut hva det er. Ok. Så får et poeng internt i denne konkurransen. Det er fem gjenstander. Det som har mest poeng i denne konkurransen på slutten, den får et helt poeng, sånn totalt samlet, som jeg skriver på lappene. Jeg vet at dommer liksom, men bare roer med stemmenivå. Ja. Skal vi legge ut første gjenstand? Er det noe jeg glemte å si? Nei, det var ikke det. Det er bare å snakke så mye dere vil også, men husk alle å høre opp. Kjære deltakere, for det første, hvordan føler dere dere om denne oppgaven? Er dere flink til å føle dere frem med rumpa? Ja, ganske. Markus? Jeg er ganske følsom rumpe, som generelt. Ja. Mye erfaring i dette, innenfor dette fagområdet. Så jeg føler meg ganske selvsikker. Du har sittet på for eksempel stoler og benker mye i ditt. Ja, ja, ja. Forskjellige IKEA-møbler, Bohus-møbler, alt har jeg sittet på. Andre merkevaremøbler også. Som egentlig ikke skal sittes på. Ok. Bra. Det kan hende at det kommer til fordel eller ulempe i denne oppgaven, det vet vi jo ikke. Nå så jeg deg veldig inn i øynene, men det var unødvendig. Du kunne sett seerne inn i øynene. Hei, her er dere. Jeg vet hvor seerne er i øynene. De er nok hjemme. Okay. Det er altså sånn at vi plasserer en gjenstand under, så sier vi klar, ferdig, sitt. Og dere skal skrike ut hva den tingen er, så fort som mulig. Den første personen som sier hva tingen er, får poenget. Okay. Og en ting jeg også vil fortelle dere er at dere kan spørre oss ting, og de vil vi svare på. Men da får dere jo svar, begge to. Ja, men hvis de spør hva er det, så svarer vi ikke. Vi er jo voksne, autonome mennesker som... autonome er det riktige ord? Jeg vet ikke. La oss gå til konkurransen. Sett dere veldig forsiktig ned også, siden noen ting er levende. Men... Hæ? Neida, du skal ikke sette dere for levende ting, da. Jeg lører, for det er ikke helt dyre den da. Da står deltakerne foran analysestasjonene, og vi tar frem første gjenstand. Og her er det viktig da at dere bruker sansene deres, primært følelsesansen, men også kanskje sansen for fornuft og tanker og sånn. Den sjette sans, hvis dere har en. Ja, det er... Jeg merker at ting blir litt sånn ekstra skummelt når det er mørkt. Det er... det er nok... Det er kanskje ekstra skummelt når det er mørkt for noen andre. Nei, bare for deg, og andre har lyst. Kan vi ta hendene på det, eller skal bare... Bare rumpa. Okay. Dette oppgaven så rumpa. Så du kan sette oss ned sånn, liksom. Ah, nei, nå må du passe på stjerten din, altså, for du vifter den igjen. Setter vi i gang? Ja, men da sier vi klar, ferdig, sitt. Tastatur! Ja, yes! Bra, et poeng til deg, Malin. Rumpa er god, rumpa er god. Jeg kjenner, hør det da. Kvirk. Tastatur, knirk. Veldig bra, vi tar fram neste gjenstand. Hvordan synes du det gikk, Malin? Bra. Hvordan klarte du det? Veldig høyt. Nei, jeg hørte det på lyden. Drebbel! Vi må ha ørepropper i ørene. Det hadde vært vanskelig å kommunisere. Ja, det er sant. Men vi kunne for eksempel brukt der noen som... Jeg tenkte først at jeg var innom klestativ, sånn henge opp klede på. Men det hadde kanskje vært feil størrelse. Og det var feil lyd da, for den der som skranglet det. Neste gjenstand ligger på analysestasjonene. Er dere klare, kjære deltakere? Ja. Jeg sier klar, ferdig, gå, ok? Ja. Eller klar, ferdig, sitt, det er vel for det skal ikke gå. Mm. Ok. Klar, ferdig, sitt. Bang! Det stemmer. Hva? Poeng til Malin! Jeg kjente jo ingenting. Jo da, du kjente like mye. Jeg bare satt meg ned på en stol. Det var leit, i så fall. Der! Jeg prøvde. Du dyttet den bak med analysen. Nei, du må ikke se!
Der er juks. Jeg holdt inne. Den spratt bakover. Hvordan kjente du den, Malin? Du kjente den på kanten av stjerten, gjorde du ikke det? Jeg burde kanskje, du burde kanskje holdt det bedre. Ta det på min kappe, men Malin hun satt ikke noe mer på den enn deg, altså. Tar du den på dommekappa? Skal vi ta den på dommekappa? Ok. Da går vi videre til neste. Er det poeng? Det er poeng. Okay. Vi går videre til tredje gjenstand. Yes, jeg bare rydde litt her. Som er disse. Oi, oi, oi. Det var nå gjelder det virkelig å ha en fint følende anus. Anus er jo selve åpningen. Altså, det er deler av disse ordene som ikke gjør så like bra på TV, så la oss holde oss til de assosiasjoner vi allerede har brukt. Ingen spørsmål? Jeg heter gluteus maximus. Er ikke det låret? Det er rumpemusklene. Nei, jeg tror det kan gå sende. Vi går videre til neste gjenstand, og jeg har lyst til å gi deg et hint. Vil du det? Skal du ikke få prøve litt først? Det har gått veldig fort så langt. Kanskje du skal få føle litt på uvissheten? Det har gått veldig sakte så langt. Oh, ja. Vi setter oss i gang, og hintet er at gjenstandene dere har sittet på så langt, og de fremtidige gjenstandene, har dere kanskje kjent igjen fra Idiotiatlan? Vent, bare la meg tenke. Kan vi ta en penke på det? Klar! Ferdig! Sitt! Skjerm! Skjerm! Nei! Nei! Nei. Hei, jeg kjenner ungen din! Er det perlebrett? Ja! Ja, det stemmer! Nå koser du deg, Malin! Det er seier! Da er det, da går vi videre, og så blir det spennende. Det er ett poeng per, eller det er bare den som vinner mest? Det er den som vinner mest. Ja, det er ett poeng for å vinne hele denne etappen. Det blir jo spennende nå som det er to gjenstander igjen, og Malin har tre poeng. Om Murdrox kan ta igjen med de to restrerende. Ja, det blir spennende. Og du sa det perlet så mye når du var liten. Ja, men jeg har ikke sittet på perlebrett. Da setter vi ned de neste gjenstandene. Ja, jeg setter ikke ned helt ennå. Det er syv. Nei, ikke bli sur da. Har du godt plassert? Men du har sikkert hatt sånn kjørt, du har tynnere materiale. Jeg har sånn tjukk Olav-skjort. Dette blir den siste gjenstanden. Skal jeg ta av meg skjorten? Det vil jeg ikke anbefalt. Nei, ok. Klar, ferdig, sitt! Oi, hva var det? Sleiv! Nei! Jeg kan ikke ta på den. Det er... Det er sånn kinderegg? Nei. Nei. Egg? Ja! Hæ? Jeg skal hjem med buss etterpå. Ja, da får du ha ett på rumpa på bussen. Ok. Gratulerer, Malin, med poeng. Kan jeg ta med nå? Ja. Da noterer jeg i min blokk. Ja, men nå er vi ferdige med denne. Hun fikk jo tre poeng, du klarer ikke å ta den igjen. Ja, ok. Ja. Da kan dere ta dere øynbindene. Det var godt. Hva syns chatten? Malin ser og jukser, sier Anders. Nei, jeg er helt enig. Det gjorde jeg faktisk 100... ikke. Men herregud. Altså, det som gjorde jeg, dere sa at jeg ikke trengte opp i kamera på slutten, så gjorde jeg sånn. Men hele tiden hadde jeg støvd. Du skal være min vaskassekjøp. Det skal jeg gjøre. Nå kommer det noen servietter til deg. Oi, du har blitt ganske skjeten rød. Hvor satte du deg? Du fikk ikke noe egg på deg, du. Her har vi litt tørkepapir til. Jeg liker å kjette kinderegg før egg. En ting. Jeg tenkte at det ikke var så slemme at dere tok faktiske egg. Ja. Nei, det ville vi aldri gjort. Men de var hardkokte. Ok, så da chatten er fornøyd. Juks, Malin ser og jukser, sies det her. Men en ting jeg vil si, altså vi hadde ikke lagt bind for det tredje nedre øyet, men det klarer man ikke å se under, ut av. Brunøye. Det går du kan se ut av. Så dette her er godkjent. Stillingen er 1-1. Dette her er ulidelig spennende. Det er ulidelig spennende, og jeg vil også bare skyte fort inn at sånn, jeg er dommer der, og jeg passer på. Og tro meg, om noen hadde sett på de gjenstandene vi la under stjerten deres, så hadde de fått høre det med en gang. Det stemmer. Knakk. Vi går videre til neste oppgave. Ja, det gjør vi. Og neste oppgave blir utrolig spennende. Vi må bare flytte noen gjenstander bak oss her. Yep. Og Malin jukser, står det, men... Men det er internett som slekser på internett. Det er veldig fært. Det er rolig på de kanskje 20.000 øynene som ser på meg. Jeg kan love at jeg faktisk ikke juksa. Men det som skjedde var at når jeg reiste meg opp, så gjorde jeg sånn opp i kamera. Ja. Da så jeg, men jeg hadde faktisk øynene natt hele tiden. Så du gjenstandene i refleksjonen på kameralinsa? Nei, det lille der. Du kunne tatt sånn CSI enhance-greie, da. Hva?
Hæ? Jeg synes Malin ble litt nervøs når du stilte det spørsmålet, litt sånn nervøs latter. Men vi kunne stilt deg enda mer til veggs angående din gjennomføring av den hinderløpet, for eksempel. Det er bak oss. Man skulle jo kanskje tro at disse tinnboksene som var på føttene dine skulle være under føttene hele tiden, men det var ikke sånn du tolket oppgaven. Så her er det lov å tolke. Jeg sier det er greit. Jonas, jeg, hæ? Er du litt bitter for at du tappte den oppgaven? Fordi hvis du hadde gjort det bedre i den oppgaven, så hadde du stått her. Jeg er så bitter for at jeg har tapt i det tiden. Ja. Så det er jo... partisk dommer på en måte. Men du er en av de første som røyker ut. Jeg bryr meg veldig mye om regler. Og så har jeg blitt banlet fra flere spill på grunn av det. Markus, kanskje du kan stå her? Fordi nå skal vi introdusere neste oppgave. Ja. Og dette blir spennende. Er, og Malin, kan ikke dere stå sånn, og så synes alle på kamera, det blir veldig pent. Sånn, og så. Tusen takk. Ja, ok, ja, fint. Takk. Bra jobba. Ok. Vi er klare for neste øvelse. Er dere kunstneriske mennesker? Ja. Så bra. Jeg tror du skulle si jeg er vikare. Da hadde jeg svart nei, men... Du er kunstnerisk? Til en viss grad. Den neste oppgaven krever stor, kreativ og kunstnerisk utfoldelse. Det er rett og slett en tegnekonkurranse. Dere skal tegne hvert deres ord og få chatten til å gjette det. Altså tegne selve ordet, ikke tegne så, hvordan det skrives. Det første riktige ordet som en av dere tegner som dukker opp i chatten går av med seieren. Så det er nesten sånn som brettspillet Fantasi, ja. Bortsett fra at det er seerne dere er på å lage med. Ja. Jonas, hva er detaljene? Du sa nå sa du hva vi skulle, egentlig. Ja, nesten. Ja. Men det er noe, du har skrevet veldig fint her med signal fra oss, begynn å tegne. Det høres jo alvorlig ut. Ja, ikke sant? Ja, men det er, vi sier klar, ferdig, tegn, og så tegner dere. Og før det skal Henrik ha vist dere deres respektive ord, og jeg kommer til å sitte med... Argusøyne. Jeg vet ikke helt hva det betyr, men jeg vet at det betyr at man følger godt med. Ja. Argusøyne og ser på chatten for å se når folk etter... Jeg merker at det kan hende jeg trenger litt assistanse på den, hvis vi så hvor fort... Det sitter noen bak og følger med også. Ja, det er bra. Det er bra. Bare skrik ut! Og en ting som er viktig her, altså det er to poenger som Jonas skrev så fint i manuset sitt. Det ene er at dere har ikke lov til å skrive noe. Nei. Ikke tall, ikke bokstaver. Det andre er at dere ikke kan mime. Men det er nok lurt å titte i chatten. Unnskyld? Av og til. Og takk. Sånn er man ikke på TV, men heldigvis er på YouTube også. Ja. Det er nok lurt å titte i chatten av og til og se om seerne er på bærtur. Ja. For da burde dere kanskje justere. Men vi setter i gang. Første... Ikke ødelegg for hverandre. Ikke ødelegg for hverandre. Dere må være snille. Ok, da kan dere ta plass foran hver deres tegnstasjon. Dere tar, gjør det samtidig. Oh, ja, ok. Vet du hva? Nå setter jeg meg bare under her. Jeg følger med på den chatten som bare rakker den. Ja, ok. Bra. Jeg må også få vite ordene, Henrik, hvis du kan vise meg det. Jeg skal vise. Dette hadde nok vært veldig taktisk å tegne på forhånd, men det går fint. Ja, sånn er det av og til, da. Nå skriver jeg altså ordene til dere, og så skal jeg holde dem opp bak kamera. Det er kjempeviktig. Veldig mange har allerede begynt å gjette. Så, pølse, ost, hest, ku. Hei, seere. Til dere som følger meg her nå, for de av dere som ikke skjønte det her, så må dere inn i chatten på YouTube, hvis dere vil, og gjette ordet til den av dere dere heier på. Så snart noen gjetter riktig, så får de poeng. Og det er tre ord totalt. Det er kanskje bare ett ord hvis det tar sykt lang tid. Vi får se. Ok, da går jeg bak kamera. Ok. Og så skal jeg holde opp det første ordet, og det skal Malin tegne. Ok, dette ordet skal du tegne, Malin. Jeg tegner meg ikke samtidig. Dere tegner samtidig. Ja, ok. Malin, dette er ditt ord. Ok. Murdrox, dette er ditt ord. Og prøv å tegne sånn at kameraene klarer å se hva dere tegner. Ok. Er dere klare? Skal jeg ta det? Ja. Deltakerne er klare. Husker dere ordene deres? Ja. Eller hva sier jeg til? Ok. Klar, ferdig, tegn! Jeg sitter klar og ser i chatten her. Åh, det er sånn det går unna i chatten. Det går unna i chatten, jeg følger med i chatten også. Du gjør det, det er bra. Oi, hjelpes meg. Åh, det er noen som begynner å nærme seg. Oi, oi, oi. Nå trenger jeg hjelp her, ser du noe, Henrik? Jeg følger med. Makan. Åh, de er så virkelig inne på meg. Der så jeg! Murdrox gikk av med seieren. Ja, din! Åh, oh,
er glad i deg, Alva. Det første ordet! Hva var det du tegnet, Markus? Jeg tenkte først å tegne... Det er togstasjon, Maure. Så jeg tenkte først å tegne liksom sånn togskinner. Men jeg fant ut fort at det ikke lønner seg, for jeg skal liksom få med toget, så det gjelder ikke å liksom... Det kan være hva som helst, hvis jeg skal få med toget også. Så bare ble det litt rart, men det var liksom toget her, da. Det synes jeg er ganske imponerende, for jeg er rimelig dårlig på å tegne. Jeg ser det mange som har skrevet fly, og det er jo... Nå begynner det å komme... Jeg hadde flyplass. Der kom flyplass. Ja, der kom flyplassen. Takk. Hvordan synes du det gikk å tegne flyplass? Det var... kanskje jeg burde ha begynt med plassen i stedet for flyet. Ja. For det henger seg veldig opp i fly, og det skjønner jeg veldig godt, da. For det er et veldig fint fly. Det ble veldig fint. Det var faktisk veldig flink. Jeg synes det var fint. Om jeg skal få lov til å være litt dømmende her, så synes fly, jeg at du har tegnet fennest. Ja, det vant ikke... Men den spiller ikke noen rolle. Denne gangen. Nei. Dette kunne jo være en tanks og en hengebru. Det synes jeg var litt grovt sagt. Men satt sammen, så skjønner man hva det er. Ja, for du har mennesker. Ja. Så har du tog. Og så hva gjør skinnene under mennesker? Nei, ja, men det er bare, jeg bare blåste i det. For jeg skulle tegne det først og tegne togskinner. Ja. Og så toget, men det går jo ikke. For liksom, du kan ikke se det at overfra det er et tog. Nei, det blir vanskelig. Så jeg bare, ok, greit, jeg bare starter det. Jeg vil si at jeg er i farezonen. Ja. Hvis jeg driver å gå på den her... Konduktøren skriker og hyler til de, altså. Vi må ha neste ord, kjære deltakere. Så da flipper vi over. For nå føler jeg vi har tid til et par ord til. Henrik, altså, hvor god er du å lese chatten? Siden jeg er ganske god, men jeg føler jeg blir stresset. Ja, men jeg følger med, jeg også. Vi er på. Det går bra. Du og jeg. Du og jeg. Bra. Ok. Neste ord, da beveger jeg meg bak deltakerne. Ja. For å vise, og da er det igjen. Følg med i chatten, eller altså, dere må være i chatten hvis dere har lyst til å hjelpe deres deltaker. Gjett hva de tegner, skriv det i chatten. Første ord som blir skrevet i chatten går av med seieren. Det er ganske klart, det er jo basically fantasi, men jeg vet ikke om jeg kan kalle det fantasi, for da saksøker de oss kanskje. Ja, det er for sent. Ok, vi viser ordet. Det burde vært lumpent gjort av fantasikonsernet. Malin, du skal tegne dette ordet. Oi, lykke til med den, du. Ha! Murdrox, du skal tegne dette ordet. Ok. De er litt vanskelige, de to. Nei, det er ikke okay. Lett. Er deltakerne klare? Så brød. Da må dere gjette i chatten, kjære seere. Ok? Klar, ferdig, tegn! Dere har ikke lov til å skrive... Kan man følge med i chatten? Kan jeg si noe underveis? Nei, jeg kan ikke det, kanskje. Oi, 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 nå spinner det opp i chatten her! Begynner folk å gjette. Å, det er noen som er inne på noe her. Å, hjelpes meg! Følger du med dere inn i godt og fort? Jeg følger med. Fakulten. Han er ikke raskere enn deg. Og jeg tror vi har det, Brygg. Åh. Vi har en vinner! Ja. Markus gikk av med seieren her også. Hva var det, altså? Du så det? Det ble sett på bakrommet. Ja, okay. Vi har mange mennesker som følger med i chatten. Jeg blir så stresset, for jeg blir så redd for å dømme feil. Ja. Det er jo din integritet som står på spill. Du kan gjerne reise deg opp, hvis du vil. Ja, jeg kan jo egentlig det. Vi sitter og nistirer på den chatten hele tiden. Jeg blir vel gal. Eller tistirer. Tistirer. Ja, det er 11. Markus, vil du gå gjennom ditt vinnende kunstverk? Det kan jeg. Malin, du kan gjerne komme litt nærmere oss, det er hyggelig. Her kan du flytte deg. Beklager, ikke slå dommeren, ikke det er ikke lov. Ikke ta på mitt kunstverk med din skittende rygg. Så her har vi et... Du har en veldig skittende rygg. Dette er akkurat sånn som jeg ville tegne av deg. Det er et individ. Han holder en mikrofon. Så her var ledning, det var mikrofon. Og så synger han. Så har han en fin tone. Det er en E-note, faktisk. E. Det er det. Det er den fineste noten. Ja. Og så leder han seg skikkelig. Det er to noter. Så det er sang. Bare... Sang. Så her så ser du at det er et veldig langt papir. Og her er det noe skribling, da. Mm. Ser du at det er en tekst, ikke sant? Typisk artist å starte å skrive veldig tett, og så bare bli slappere og slappere ned. Ja. Kunstnerisk landskap. Det er kunst, ja. Ja. Så det ordet... er sang, tekst. Sangtekst. Veldig bra. Enkelt. Malin, hva var ditt ord? Beste venn. Vil du gå gjennom tegningen din? Det må jeg si, det synes jeg var et veldig vanskelig ord. Ja. Det kunne vært kjæreste også da, det jeg ser, men ja. Liksom, hva er forskjellen? Det kysset jeg jo ikke da, det kunne jeg gjort hvis det var kjæreste. Det vet du hva jeg tenkte jeg ville gjort på den? Ja. Jeg ville tegnet akkurat det du gjorde, men så ville jeg satt et kryss over hjertet.
Ja, men det er jo kjærlighet i et vennskap. Okay. Men det, ja, eller sånn. For da tenker folk kjærester, ja. Og så krysser man over. Nei, de er ikke kjærester! Nei, det er ikke det. Ah, ja. Det er venner, det, beste. Det er en måte å gjøre det på. Ja. Men jeg tenkte etterpå at du burde bare, ha en sånn her. Du kunne tegne en venn, så du hadde tegnet først en bestefar, minus, og så bare en vanlig far, og så pluss venn. Men tenkte også, så får du bestevenn. Om jeg skulle lage en sånn pall, liksom, sånn, men jeg var ikke lov å skrive 1, 2, 3. Og så var liksom den beste på toppen, og så hadde det en venn. Men da var liksom, hvordan jeg skal få inn den vennen, da? Det kan være at det var litt vanskeligere. Ja, litt vanskelig, men det var ganske vanskelig. Det er flere folk her som gjetter togstasjon og sangtekst. Jeg tror det er folk som er i chatten med litt delay. Ja. Litt forsinkelse. Ja. som tipper at... Og Random Yo sier plusstegn. Er det lov? Dere sa bare ikke tall og bokstaver. Ja, det må være lov. Der sier jeg noe riktig nå. Ja, der sier jeg noe riktig. Rebus, dommeren dømmer. Dommeren dømmer at det er greit. Ekskjæreste, hallo, sier Leon her. Og Murdox brukte spørsmålstegn, sier hei Halla. Men det er ikke en bokstav heller. Ikke en bokstav, og ikke tall. Vi spesifiserte ikke. Så vidt jeg vet. Nei. Ingen bokstaver, ingen tall, sa vi. Det sa dere. Bra. Men da er det to seire til deg, da. Ja, det er det. Fordi det som var, det har jo ikke blitt sagt noe sted, men vi hadde én oppgave til. Eller et ord til, ja. Men det, nå er det avgjort. Kan jo ikke hente seg en der. Nei, jeg har ikke sjans. 2-2. Så, sånn ble det! 2-2. Skal jeg fortelle dere hva det siste ordet er, før vi går videre? Ja. Så nå er stillingen 2-1. Ja. Smyg meg inn på siden av deg her, ja. Smyg deg. Det er litt spennende, kan vi ikke stå her? Det er litt hyggelig. Ja. Ok. Det siste ordet som vi skulle ha, ja, var kvittering og prislapp. Åh, ja! Er ikke det samme? Nei, det skulle jeg klart. Nei, det er ikke det. En prislapp er den som er på tingen. Åh, oh, ja, ok. Kjolen eller jakke eller... Åh, oh, ja. Ja, ok. Ok, vi... uansett, kjære seere, for de av dere som akkurat joiner, dette her er finalen i Idiotiatlon. Vi har klart å snike oss inn på TV, så hvis du akkurat hoppet sånn, og se hva som er på NRK Super akkurat nå, da er det her. Hyggelig at du er innom. Kos og ha deg med. Det er finalen i Idiotiatlon, som er vår største minste reality-serie her i Fruktklubb. Malin fra Dyrevenn mot Murdox, kjent fra tuben. Og det er veldig spennende. Det er det. Vi har gått gjennom tre oppgaver så langt, og stillingen er 2-1. Poengene deltakerne samler i løpet av de 6 første oppgavene, de kommer veldig godt med i den siste duellen. Ah, så ingenting er avgjort før til slutt? Ingenting er avgjort. Men hvis jeg vinner neste, så får jeg mest poeng. Det stemmer, og det er positivt. Ja. Vi skal rett og slett gjøre noe litt halvradikalt. Vi skal bevege oss ut. Og nå ser jeg at panikken sprer seg blant folka vi har her på kamera. Fordi vi har ganske mange kabler her, og ikke så mange trådløse kameraer. Så vi må dytte en del kamera ut av vinduet, så jeg foreslår at dere begynner å gjøre det nå. Ut av vinduet? Og så... her er vi det! Hei! Hyggelig! Dette er nemlig det kamera som ikke... er på kabel, som Ulrik holder. Og vi skal nå bevege oss ut i bakgården. Ut i det fri. Det synes jeg ikke, fordi jeg er helt sinnssykt varm. Jeg er også sinnssykt varm. Kameramannen er nå litt sånn panisk, sånn, ikke gå med en gang, vi lar de andre løpe ut. Det dere ikke ser nå, var to kamerafolk som løp rett forbi oss, totalt panisk. Og var det Robert Stoltenberg som spurta forbi? Hei til deg! Ok, greit. Ta meg litt og slutt på gangen! Oi! Nei. Hæ? Stopp! Det er egentlig ikke lov å filme på do, men... Men det var jo ingen her. Jeg har så litt tørst, egentlig, kommer jeg på nå. Jeg tror jeg har svettet ut all væske hele tiden. Det som er spennende nå er om kameramann Ulrik kommer seg ned trappa uten å gå på trynet. Det klarte han! Det klarte han! Og se her! Se her nå! Se! Kabler ut... Å, det er brenneslær. Kabler ut av vinduet. Dette er kvalitets-TV. Det er sånn vi gjør det, for å si det sånn. Ok. Vi skal videre til neste oppgave. Hva er det her? Og det Malin nå reagerte på så flott Oslo-dialekt, det var at hun så løypa foran oss. Jeg vet ikke hva, jeg kan gjette hva det er. Det er gelé. Velkommen til neste oppgave. Foran dere ser dere en hinderløype. Jeg tok meg en penn. Det er en hinderløype. Ja, du tok med deg en penn! Det er kjempepraktisk! Kan jeg bruke den? Jeg ville lagt den fra meg. Ja. Jeg kan ta den med. Legg den i lomma, hvis du har lommer. Ja, har du lommer? Ja. Hva i alle dager er det? Jonas, vil du gå gjennom hinderløypa? Jeg kan gå gjennom hinderløypa, eller idiotløype, som jeg valgte å kalle det. Ja.
Jeg kan rett og slett bare ta steg for steg hva dere skal gjøre. Det er veldig mange steg, så det er helt greit å glemme noen steg. Da må dere bare se til oss og sånn, hva var det jeg skulle gjøre nå igjen? Men her er det steg for steg det dere skal gjøre. Dere skal starte her hvor jeg er nå, bare at dere må ligge på magen. Jeg gjør ikke det, fordi jeg har på meg så fin skjortel. Hei, følger dere med? Jeg gjør det. Ja, godt, godt, godt. Så skal dere bevege dere bort hit til hvert deres bord. Hvilket tempo, raskt eller sein? Du vil gjøre det så fort som overhovedet mulig. Ja, okay. Det er førstemann. Ja. Eller kvinne. Førsteperson, ja. Takk, Henrik. Førsteperson. Så... Spillreferanse? Ja. Når dere har ankommet dette bordet, så er det en rekke øvelser dere skal gjøre. Det er her jeg tror dere muligens kommer til å glemme litt hvordan rekkefølgen på ting var, men jeg og Henrik skal være her og bistå dere. Okay. Det første dere gjør, er at dere skal ta vannet fra denne bollen her, og flytte over i denne bollen her, til det er over denne streken. Åh, jeg kjører gelé. Er det over understreken eller over streken? Du er dommer. Over, over, over. Over det streken. Okay. Over øverste parti! Det skal være over hele! Over hele! Dere skal flytte det med munnen. Etter dette skal dere se i chatten som dere har der. Og dere skal gi shoutout til tre seere. Så dere skal lese navnet? Du som ikke er YouTuber, vet du hva det er. Jonas, sa du at vi kan bare bruke munnen? Kan bare bruke munnen til å flytte vannet derifra over dit? Skjønner du det? Ja, jeg skjønte det, skjønte meg. Men skal jeg si navnet til noen som står i chatten? Ja, sånn som det her. Shoutout til Pika Play, shoutout til Ulrik, shoutout til Eli, shoutout til Cookie! Da har dere sagt tre personer, da kan dere gå videre. Så skal du tilbake til dette bordet, sånn at her alt sammen skjer. Nesten. Nesten. Og så skal du spise dette eplet her. Du skal spise det markerte på eplet, da. Ja. Alt som er markert. Skal ikke være noe tusj igjen, sa cirka. Skal vi spise tusj? Det er jo ikke særlig... Nei, nei. Baby, spise tusj hele tiden! Det pleier å være spiselig tusj. Det går fint. Baby sitter og sutter på tusj hele tiden. Har du ikke sett en baby før? Nei. Vi skal etter rundt her. Spise det markerte området. Ja. Veldig annen erfaring med babyer enn deg, jo. Ja, du har jo baby. Jeg har ikke baby. Men det var ikke jeg som sa det. Det var dommeren i Ville Veier. Nei, det var det ikke. Det var Lars som sa det. La oss gå videre. Ja, han sa, det gjør ikke noe spise tusj. Ja, bare litt grann tusj. Og spis tusjen, det er ikke så farlig. Og så skal dere igjen tilbake her, gi tre shoutouts. Sånn som nå ser du det er vanskeligere shoutouts, fordi det går så fort, ikke sant? Skal vi gi tre shoutouts? Tre shoutouts igjen. Etter vi har fjernet vannet, eller flyttet vannet? Etter at dere har spist eple. Ok. Jeg tar det en gang fort etterpå også. Og så skal dere vikre tilbake til bordet. Dere skal bort hit til denne PC-en. Og så skal dere skrive idiotiatlan med store bokstaver. Veldig viktig, skriv idiotiatlan med store bokstaver. Så skal dere gi tre shoutouts igjen, og så skal dere drikke denne flaska med vann. Og førstemann som har drikket denne flaska med vann har vunnet denne konkurransen. Og den store, store tvisten... Denne øvelsen, ikke hele konkurransen. Ja. Øvelsen, ja. Og den store, store tvisten i løpet av denne øvelsen er at dere skal ha hendene på ryggen. Ok. Ja, dere kan også tørke dere i ansiktet her ved dataen. Og skrive, og det er det der til. Å, nei, fy flate, skal vi skrive uten å bruke hendene? Det stemmer. Det var derfor jeg sparte det til slutt, så jeg tenkte det var en morsom twist. Okay. Sånn som i gode filmer, de har bra twister. Eller sånn sjokolade-ting. En gang til kjapt, ligge på magen her, bort til bordet, flytte vann, og nå glemte jeg til og med, så det er bra å gjøre det igjen. Flytte vann herifra over hit, gi shoutout. Spise eple, gi shoutout. Flytte vann tilbake, gi shoutout. Og så skrive, er det riktig rekkefølge? Det er fint, Jonas. Men skal vi flytte alt vatten oppi der tilbake? Opp til linja. Opp til linja, så er det en linje her til når du skal tilbake. Så da tømmer jeg den, da. Hæ? Nei. Du skal flytte vannet derfra og helt opp hit til det kommer over linja. Og så skal vi ha det tilbake dit. Yes. Men det er jo da... Etter vi har spist eple. Det blir fint. Dette ble veldig komplisert. Nei, ja, men det er kjempe... Vi må sette i gang med øvelsen. Ja, vi må sette i gang med øvelsen. Og da må vi feste armene til deltakerne. Men... Om dere er usikre på hva dere skal gjøre. Vi skal forklare deg. Er du nervøs? Dere kan følge etter meg. Følg meg litt sånn på ville veier. Ja. Så er jeg litt lost. Ja, det er nesten det, men det er idiotisk. Da kan dere gå til den andre siden av bordet. Er det en ting du ikke er tvil om, så er det at dette er idiotisk. Jeg tror det er lurt at du starter med å legge deg ned, Markus. For det er vanskelig å legge seg ned etter at jeg har festet armene dine. Det legger meg ned sånn? På magen. Åja. Legg deg ned på magen, og du også, Malin. Legg deg ned på magen. Jeg føler meg litt... Han må ikke hodet over linja her, da. Det blir juks, Markus. Åja. Du må litt tilbake. Kan ta armene dine først. Legger du de i kryss?
Jonas, jeg synes du har mistet autoriteten din litt. Ja, beklager, jeg skal ta den tilbake. Du var veldig mektig dommer tidligere, kanskje høyesterettjustarius. Ja, men jeg er jo egentlig en jovial fyr, da. Nå er du på en måte sånn, du har tatt det sånn, du har tatt valgfag just på videregående, er du nå. Klør det bak øret. Andre øra. Hæ? Det andre øra! Det andre øra. Hvor er det? Der er jeg fant ikke øret. Sånn, det får alle. Sånn, og så fester vi her. Og nå må vi bare sette i gang. Nei, kom igjen da! Ja, ok. Nå må du skjerpe deg! Ok. Jeg har armene i kryss da! Ja, men jeg har det i kryss. Der da. Nå har du det i kryss. Sånn. Nå har jeg det i kryss. Sånn. Var det litt stramt? Ja, ta det. Er det greit? Kommer deg ikke ut av den der? Klabbert. Men jeg tror ikke hjemme. Vi vil jo ikke skade deltakerne våre. Eller vil vi det? Nei, ikke så mye i hvert fall. Sånn. Ja, det er bedre. Da må vi sette i gang, Jonas. Skal ikke vi stå her? Ja, du forklarer underveis. Vi hjelper dem og minner dem på hva de skal gjøre. Ok. Løpe derfra. Ok, jeg kan ikke si det flere ganger da. Kom til å si det. Kjør på. Yes. Er dere klare for øvelsen? Ja. Klar. Ferdig. Det betyr gå. Gå. Ja. Gå. Da skal du deltakerne flytte vannet. Oi, oi, oi. Til den andre skåla. Dette er ulidelig spennende. Ja. Etter at vi har flyttet vannet i den andre skåla over den streken, så må vi huske å gi 3 shoutouts til chatten. Dette er som en ekte oppgave i en ekte reality-serie, Henrik. Det er det nærmeste vi har kommet til, tror jeg, men det er ikke helt riktig. Det som er... Markus begynner å nærme seg, det må over streken. Jeg er veldig spennende. Har de saft eller har de konditorfarge? Det er ikke saft. Er det over? Det er over! 3 shout-out til chatten! En shout-out til... Og så tar du shout-out, Malin! Shout-out til Jesper! Shout-out til Victoria! Malin og Nikolai! Der, ferdig! Ok, da skal du spise eplet. Og spise innenfor linjene. Markus har fanget eplet sitt! Pass på flaska! Ja, men... Markus sliter med eple. Jeg får det ikke. Hvem skulle tro at Markus Murdoch ikke var stor nok i kjeften? Har du for lite epleerfaring, Markus? Det går jeg, men det bare sklir ikke. Malin, du har mye epleerfaring. Ja, da foreslår jeg at du går til angrep. Sånn, ja. Det var bra jobba. Må det innholdet svelges, Jonas? Ja, det synes jeg. Ja. Men han beit utenfor streken. Det er lov å spise ut, det som er utenfor streken. Skal få slippe å spise kjernen. Markus, du går for hele eplet, da. Markus er sulten. Hva? Og han begynner å nærme seg for Markus her, altså. Jeg er ikke helt sikker på hva han sa, men det hørtes veldig dramatisk ut. Jeg ville gått mer brutalt til angreps på eplet om jeg var... Er det innenfor, Jonas? Malin har ikke fått med seg hele kantene. Malin har ikke fått med seg hele. Markus mangler også litt. Jeg kan se strek. Litt grann strek skal det være lov å være, for han har spist veldig mye av det. Vet du hva? Jeg velger å... Hvis jeg får et par bit til nå, Markus, så skal jeg velge... Malin er ferdig! 3 shot-out for chatten! Ja, Markus er godkjent. Han har spist nesten det. Godkjent! Da skal det flyttes over vann fra den til den. Flytt vann tilbake! Dette er jevnt! Men tygge, ja. Altså, ja, det spyttet litt. Du spiste litt kjernehold av deg. Litt rundøylig dommer, bare. Ja. Og må du følge veldig godt med på Malin der når hun er over streken, Henrik. Det foreslår at du er... Ja, og Malin, du nærmer deg streken. Og der er du over streken! Og da må du skrive idiotiatlon på PC. Tørk ansiktet! Tørk ansiktet! Med store bokstaver! Skriv idiotiatlon med store bokstaver! Du må følge med Markus. Jeg følger med Markus. Og Markus går for tungeteknikk. Siste der, å drikke opp flaska. Det er godkjent! Drikk opp flaska din som er her! Jeg vet ikke om han har lagt merke til det enda. Markus er et stort problem. Det er store bokstaver! Ja, men da! Herregud da! Åh, har vi flasken din? Helt tiden! Der! Du visste han er litt under vann. Markus klarte å markere alt ekstra for å ta tilbake. Det går jo ikke! Nei, her har vi... Det er et problem. Det har vi sagt hele tiden. Det må være strenge på. Åh, Malin er i gang med å drikke! Markus har skrevet farlig! Vi må fylle på litt vann på Malin, siden hun mistet. Ja, fyll på da. Og nå er Markus i gang med å drikke også. Fort! Det går ikke fort. Åh, nå taper jeg masse tid! Ja, nå må det gå fort! Det er nok! Malin, hvis du drikker opp det først, så har du vunnet. Markus later som at han drikker, ser det ut som. Og der, taktikk.
Og der har vi Malin Larmo! For en idrettsgren! Bravissimo! Bravissimo, bravissimo! Hvordan synes du det gikk? Kom her nå. Har du noe bra? Jeg smakte litt vrangt. Ja, der da. Der var det kveld. Eller hva? Da han først. Ja, ta Markus først. Markus er veldig stille. Hvordan går det, Markus? Jeg er stillfart. Fordi det der eplet ville ikke inn i munnen min. Men du var først ferdig med eplet. Var jeg? Ja. Ja, fordi problemet var at du skrev med små bokstaver. Ja, jeg hadde dårlig drikketeknikk også. Men det var kjempevanskelig. Og så jeg på deg, og du gjorde sånn. Jeg bare, det må jeg gjøre. Jeg fikk ikke drikke. Da jeg testet det, så merket jeg det var veldig, veldig vanskelig å drikke den flaska fort. Fordi jeg har testet litt oppgaver. Hvis man tok for mye av flaska i munnen, så måtte man bite helt i tuppen. Det er tricky. Og der kommer det en person. Hei, du er på TV! Ja, hun rygger. Det går fint. Skal vi ta et intervju med henne? Det rekker vi ikke. Da fikk rett og slett Malin et poeng, og det er, altså det sies i chatten her, at det var juks, og det rant ut vann fra Malin sin, det er helt riktig. Men vi fylte på. Mye tid på å fylle på det vannet igjen, og hun har drukket nok, og det er godkjent. Og stillingen er, altså da, 2-2. Det stemmer. Stemmer det? Jeg ble litt usikker. Ja, men jeg er her for jeg passer på, jeg skriver ned. Alt. Stillingen er 2-2, det står 1-2 på skjermen, jeg tipper den oppdateres. Det er veldig dramatisk. Okay. Jeg må bare spørre, var det saft, eller var det... Det var vatten, det var ikke saft. Ja, det var ikke det. Det var sånn deilig gul saft, og det så ut som... Jeg trodde det var gelé-fisk, det hadde vært gøy, men det var ikke det. Vi må... Vi har... Først, det som skjer nå, bak kamera, kjære seere, det er at vi har en veldig dyktig mann, som forteller oss om vi har god tid eller dårlig. Og først så trodde han mente at vi hadde veldig dårlig tid, men nå forteller han at vi har god tid. Og nå nikker han fornøyd. Folk er veldig redde for at når jeg blir stresset, så snakker jeg for... Men er den klokka der riktig? La oss ikke tenke på klokka, Jonas. Nei, for det tenker jeg, det har vi god til. Det er hyggelig at dere stikker innom, og for de av dere som akkurat har skrudd om det her og tenker... Åja, skal dere... Jeg løsner øynene deres. Åja! Du glemte det. Jeg er tørst. For du tror å få Stockholm-syndrom der. Nå snakker jeg, dere kan holde på i bakgrunnen. For de av dere som akkurat har ramlet inn på det greiene og lurer på hva er det som skjer. Så er dette NRKs største, minste reality-serie, som vi i Flipklipp lager, her på tuben, og nå på finalen på NRK Super, hvis du har snublet innom der. Vi har med oss to deltakere, Malin og Murdrox. Det er ikke hans ekte navn, han heter egentlig Markus, men han er fra YouTube, og der har man andre navn. De kjemper mot hverandre i en samling av sånn rimelig idiotiske oppgaver for å gå av med den jæveste titlen i Norges historien, vinneren av Idiotiathlon. Wow! Det er ganske dramatisk. Hæ? Var ikke det fint og dramatisk veldig, første gang? Veldig, veldig bra. Tusen takk. Det er, altså, hvordan synes du det har gått så langt, Markus? Midt på tre, fordi det er midt på tre også. Det er 2-2. Ja. De er så snille mot hverandre. Nå hjalp Malin, Markus og renske trinnet sitt. Ja. Jeg tenkte at du ville ha det vekk. Nå kommer inn til meg. Det er sånn, det står veldig tett. Det står veldig tett på TV. Jeg prøvde først å ha teknikk om å løfte hele bollen med munnen. Sånn her. Ja, det var smart, men... Men jeg forsto fort at det ikke gikk. For jeg prøvde liksom, du skal bare bruke munnen, ikke sant? Bare... Du prøvde å være smart? Ja. Men det er lur oppgaveløsning som jeg er veldig for som deltaker, og som jeg også aksepterer som dommer. Men det er ikke alltid smart å være smart i idiotiathlon. Det stemmer. Noen må jo skrive det på en plakat, men da vil jeg ha en del av inntektene. Malin, hvordan synes du det har gått så langt? Bra, det var veldig spennende. Jeg synes det var en gøy oppgave. Ja, det skal jeg ha, gøy oppgaver. Veldig. Veldig gøy, ja. Vi har en oppgave til, ja, det som jeg tenker vi skal traske videre til. Vi må rett og slett bare bevege oss på det. Nå er det jo, altså om jeg kan spe på litt ord i denne livesendingen her. Jonas, spe på ord! Ekstremt spennende! Det har blitt jobba så hardt! Etter så en time med hard jobbing, så er det 2-2. Mer spennende enn det, får du ikke? Ja, kunne fått det litt mer spennende hvis det for eksempel var 3-1 og sjanse for utligning, det hadde vært litt mer spennende. Ja, men da, ja. Men det er spennende. Ja, det er veldig jevnt da. Det er jo fint det også, vel. Jepp. Take it away, du, Henrik. Den neste oppgaven, kjære deltakere. Mm. Det der så ikke bra ut. Jeg ser gaffateip, en stol. Det der ser ikke bra ut. Det er neste oppgave, som ikke er fullt så... Neste oppgave heter «Teip deg til en stolpe». Det er ikke idiotstolpe.
Vi har ikke døpt den enda. Skal vi teipe oss til en såpe? Det er rett og slett det dere skal gjøre, da. En god del av handlingen i oppgaven forstår dere nok fra titlen. Ja. Jonas, vil du fortelle litt om reglene? Jep, det kan jeg gjøre. Reglene er såre enkle. Det gjelder å være første person til å teipe seg fast til stolpen. Ja. Men den ultimate testen er at du sparker vekk stolen og blir hengende der. Mm. Og det må du gjøre i 30 sekunder. Det stemmer. Altså, da har du vunnet. Hvis du har klart å henge der i 30 sekunder før den andre har klart å henge der i 30 sekunder. Med bare gaffateip. Med bare gaffateip. Og risikoen her er at du sparker vekk stolen før du har nok gaffateip på deg til å henge. Så bare en sånn bit rundt taska, det holder ikke. Nei. Så vær altså litt forsiktig i form av å ikke bare starte med å teipe fast anklene deres og så sparke vekk. Og heller ikke teip fast liksom bare hodet og så spark vekk. Du må ikke gi så mange tips. Hæ? Må du slutte å gi så mange tips? Nei, jeg vet det, men vi vil nøde seg med å skade seg. Men vi har en tjukkass, som det heter. Ja, det er ikke frekk med noen, men det ligger en, det man kaller det tjukkass, den som ligger foran her. Det er en madrass, Jonas. Det er en madrass, men heter det ikke tjukkass? Ja, det er tjukkass. Det var det vi kom til på skolen. Tror du ikke madrassen har følelser? Nei. Det synes jeg er ganske fordomsfullt av deg. Jeg tror madrassen myk følelser i så fall, for den skal være ganske deilig å lande på. Veldig myk. Og not blue, it's blue. Dabba-di-dabba-da. Som jeg vil nevne her, altså det Jonas sier med sikkerhet, er jo at vi er ikke ferdige med konkurransen enda. Hvis en av dere teiper fast leggene deres, dette forover og knekker beinet, så blir det kjipt innholdsmessig, underholdningsmessig, så prøv å ikke gjøre det. Prøv å holde dere trygge. Men ja. Ja. Det er en viktig advarsel. Og kanskje frastå fra å gjøre dette hjemme, er lov å gjøre det. Det er et program som heter Ikke gjør dette hjemme. Det er ikke det vi refererer til, men Ikke gjør dette hjemme. Ikke gjør dette hjemme. Ikke lage et reality show hjemme, det er det jeg prøver å si. Ikke gjør det heller. Det er veldig vanskelig. Markus, er du godt kjent med gaffateipens kunster? Litt, ikke så veldig, men jeg føler Malin har... Jeg tror jeg er tyngre enn Malin. Mm. Så jeg må nok ty til mer gaffateip. Malin, hvordan skal du sammenligne det? Styrke ved å løfte Markus, altså. Kanskje du burde sammenligne? Hvem er tyngst, Jonas? Å, det kan jeg gjøre. Det var en god idé. Gir du gaffel til kameraet? Til kameraet. Okay. Ok. Hvem er tyngst? Jeg tror ikke vi trenger å ta den testen her, egentlig. Jeg tror det er veldig unødvendig. Jeg tror det er sløsning med tid. Nei, altså, det er jo... Markus er litt tyngre, men det er ikke så mye, altså. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg kaller tjukkassen. Tjukkassen kaller jeg feit, og da peker jeg på madrassen. Det er feit, du. Vi er alle klare for den oppgaven, men en ting jeg vil lure på da, Malin. Er du gaffavant? Litt. Jeg har gaffa faktisk en del. Jeg prøvde å gaffa dusjen min en gang, men jeg endte opp med superlim og bedre. Du gaffa dusjen din? Toppen på dusjen vil ikke sitte fast. Så det er bare datt ned, så da gaffa jeg den. Ja, men vi kan høre historien til Malin først. Og så tok jeg superlim. Ja. Så nå henger det dusjen på en plass resten av livet sitt. Vi har drakter til dere. Vi vil nøde at dere skal ved hjelp av gaffaen for eksempel vokse legger eller... Men altså, jeg hadde jo litt lyst til det. Men jeg skjønner at vi skal være rause. Ja, og så handler det litt om, altså, du nevnte, Markus nevnte rett før vi gikk bare at det kan være besteforeldrene dine ser på. Ja. Og da vil vi nøde at de skal for eksempel sende en sint mail til oss. Det er sant. Ja, Hei, beste av besten til Markus. Jeg er veldig opptatt av at foreldre og besteforeldre liker meg når det kommer til mine venner, og jeg ser på dere begge to som venner. Så om Malin og Markus sine respektive familier ser på, jeg skal ta godt vare på dem. Og jeg er helt sikker på at de er glad i dere, og at dere er glad i dem. Men jeg er faktisk også glad i dere, og jeg håper dere liker meg. Jeg så akkurat skrevet i chatten. Solveig skrev at hvis Murdoch taper, så begynner jeg å gråte. Oi! Det skal jeg sørge for at du gjør, holdt jeg på å si. Du skal ikke gråte. Det er ingen tårer i kveld. Ingen tårer i kveld? Ettermiddag er det. Gledestårer? Det kan vi se på. Det er noen i chatten som heier på Johnny Boy. Oh. Det er litt sent. Men det er litt koselig også, da. For jeg føler at jeg heier litt på de andre enda. Liksom. Ja. Særlig kanskje de som er på min gruppe. Takk. Hvem heier du mest på, de som er i din gruppe? Vi var på gruppa. Men jeg heier på deg, for du er så fin i den med drakten din. Ja, men deg, fordi du og Johnny Boy var alt for håndlige. Jeg håper at dere begge to skulle rykke ut, det. Om det er lov å si det. Vi, altså, i denne oppgaven som handler om... Nå må jeg bare understreke at jeg er helt sånn nøytral, altså.
Du er nøytral? Jeg er nøytral, selv om jeg nå sa at jeg ikke håpet at Markus eller Johnny Boy skulle gå videre fordi det var så håndlig mot meg da jeg var med i det tredje landkonferansen. Så er jeg helt nøytral nå. Jeg er en god dommer, er jeg ikke det? Du er i hvert fall den eneste dommeren vi har. Altså, nå begynner jeg å tvile på egne ferdigheter. Jeg tror jeg trenger å høre fra deg at jeg er en god dommer. Du er en god dommer. Takk. Du er en god dommer. Du er den beste dommeren vi har. Takk. Og Markus? Du er vår dommer. Jeg er deres dommer. Har du tiltro til dommeren? Jeg har veldig tiltro til dommer. Jeg er deres dommer! I'm not the dommer that this reality TV show deserves, but I'm the one it needs. Det er en meme der, men jeg husker den ikke. Ja, det er noe. Hvordan var det? Det som skal skje nå, det finnes ulike strategier for å feste sitt legeme til denne bjelka ved hjelp av gaffateip. Og der kan det hende at det finnes kompetansepersoner i deres respektive publikum. Ja. Det kan hende at folk i heimen kjenner til strategier for å feste kroppen sin ved hjelp av gaffateip på en stang. Så det vi skal gjøre nå, er at, sånn som i stad, så skal dere få et minutt med deres seere og fans. Og så får vi håpe at vi får noe fornuftig ut av det. Det begynner å bli en del folk i chatten nå. Bra. Så vi får se om dere får noe fornuftig ut av det. Men da starter vi med Markus. Så Malin, du kan løpe inn der, og så prøv å ikke høre etter. Ja. Kanskje hold deg på øra, og så skal jeg vinke til de folka som sitter der, så sender du ut sånn at du ikke hører tipsene. Og da sier jeg klar, ferdig, pep. På da må dere gi tips. Klar, ferdig, pep. Nei, ikke enda. Ikke enda. Okay, stopp, gi reset. Tips til Markus, jeg bare tenker delay-messig. Tips til Markus for å teipe seg fast. Klar, ferdig, pep. Der har du chatten. Der er chatten. Skrutt, slutt å skravle, 600 på magen, heia Murdrogs, det var teip fast magen først. Det tror jeg er ganske bedre, ta magen først. Ja. Men ok, nå begynner det å komme inn her. Magen først, ta under armene, lag huske. Det kan, eller jeg vet ikke hvordan man skal gjøre det da. Start nederst, bruk hodet, bruk masse teip. Beina først, banan, heia Markus, vær kul, teip halsen. 30 sekunder nå. Elsker Murdrogs. Nå, men herregud da. Først brynene, øyenbrynene. Jeg kan ikke teipe øyenbrynene. Nå, armene først. Det er mange som sier armene først, jeg skal teipe armene først, men da får jeg ikke brukt det etterpå. Ja, du må nesten kunne bruke armene. Det kan være folk som heier på Malin som gjør deg tips også. Det er sant. Teip rundt magen, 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 lurvårene. 10 sekunder igjen. Hvorfor fisk går igjen her? Arme, skuldrene. Beina, teip, bare teip, stopp! Ikke dø. Fikk du noe fornuftig ut av det? Nei. Eller litt, det var noe som kom med en ganske gøy idé å lage huske. Men... Er det lov, dommer? For det ville jeg gjort i denne øvelsen. Men du skal løfte opp beina. Du skal henge der. Henge fast. Skal jeg henge der? Å, jeg henger der bare. Du, i 30 sekunder, uten å falle. Uten armer og bein. Uten å holde deg fast, liksom. Nei, ok, bare gaffateipen skal holde deg fast. Det tillates, så lenge bare gaffateipen brukes. Ja, ok. Så later du det til? Jeg later det til. Jeg er svært usikker på om det er en god løsning. Du må i hvert fall ikke glemme det, tenker jeg. Nei, det har de i hodet, i munnen. Det er en pønn der, rett og slett, for de som er interessert i sånn. Bra, da fikk du litt tips. Ja. Da kan vi sende deg på gangen. Det er på gangen. Og så tar vi hjertelig imot, hvordan blir det? Vi ønsker hjertelig velkommen til, eller tar imot, jeg blandet to uttrykk der. Hei, Malin. Hjertelig velkommen hit. Vi ønsker deg hjertelig velkommen. Takk. Hit til oss. Hit til oss. Nå er det veldig bra tempo her. Nå er det ganske bra tempo. Nå burde dere gi deres tips til Malin. Vi starter ikke enda. Jeg skulle bare si hei til noen som sa hei. Åja, det sa du hei til noen. Hei til Bople. Hvis vi starter ikke enda, så lukker du øynene. Veldig, veldig høflig av deg, Malin. Nå må dere gi tips til Malin. Klar. Ferdig. Go. Pep. Et minutt. Ok. Ikke gi Malin tips til Malin. Bare så magen seg hendene. Veldig bra. Det var masse bokstaver. Nå var det veldig mye bokstaver. Malin sier vi må spamme når Malin får dere tips. Oi, oi, oi. Nei! Der kommer det masse tips til deg, da. Ikke halsen. Veldig bra. Kanskje jeg skal bare ta en fot. Hjelp, fisk, potet. Ja, det er godt. Magen. Nå klarer jeg ikke å lese noen ting. Ja, men dette klarer du. Nå er det 30 sekunder igjen. Det er helt tydelig at her spennes det litt for å overdøve støy, altså. Skal jeg klare det? Skal jeg lese? Får du noe ut av det?
Det her går så sjukt fort. Ja, det går helt vildt fort. Jeg så var noen som sa at du ble teipet håret ditt først. Ja. Det var kanskje ikke det beste tipset jeg har sett. 10 sekunder igjen nå. Hei, ser jeg. Jeg er så lol. Det er kanskje, jeg føler det litt tydelig at Malin sine fans henger ikke i chatten så mye som Murder sine fans. Stopp! Teip på øya. Jeg tror ikke det er så lurt. Ai, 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 ai. Fikk du noen bra tips, Malin? Ja, det er bra. Godt. God jobb. Du kan åpne øynene dine, altså. Det var sikkert veldig mange gode tips der, men jeg klarer ikke å lese så fort. Det er... Jeg vant til sånne bok. Å lese det, vet du. Da kan jeg bestemme meg selv. Ja. I stedet for å lese på sånn... I stedet for å lese på chat. Ja. Det går litt for fort. Da har du fått tipsene dine, men da kan Markus gjerne komme ut. Han er hjertelig velkommen hit til bakgården. For de av dere som lurer på sånn, hvor er disse idiotene? Vi er i bakgården på NRK, og det som er litt gøy her er at det er mange kontorer rundt oss, hvor folk sitter og jobber med alvorlige ting, som for eksempel ekte radioprogrammer og ting. Og hver gang det lages litt bråk her, så høres nok det. Er det noen huer som henger ute her? Er det noen huer? Hallo! Det som pleier å skje er at folk lukker vinduene ganske kjapt. Ja. Men jeg synes det er sånn noen beveger seg. Vi har gjort mye moro i denne bakgården her. Det stemmer. På mange stream. Det er en fin gård. Ja. Vi skal videre til konkurransen. Føler dere begge at dere har gode strategier? Ja. Ja. Kia? Kia. Kia! Godt svar. Jeg tror jeg har det. Jeg tror jeg har en plan. Så bra. Ja, men skal vi sitte på stolen først? Dere står på stolen først. Står på stolen. Åja, står på stolen. Så testen er at dere sparker vekk stolen, og da må dere da klare å henge der for egen... For egen maskin, ja. Altså, dere må henge deg selv da, uten stol i 30 sekunder, kommer... så vinner dere. Her må du også ha en stoppeklokke klar, Henrik. Det skal jeg gjøre, og jeg bruker en såkalt moderne stoppeklokke. Ja. Som også har kamera og ringemuligheter. Kan ikke du, Malin, stelle deg på denne stolen, og så kan Markus stelle seg på den, og så kan vi chatte litt mer og kose oss, og så gjør vi oss klar til å sette i gang etter hvert. Ja, Henrik, hva om de mister gaffateipen på bakken? Hva synes du skal skje da? Da skal vi hjelpe dem å plukke den opp. Da skal vi få litt hjelp, ja. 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 Bra dommerautoritetsmessig valg. Hvordan føler dere om den oppgaven nå? Jeg er usikker på om gaffateipen er så sterk. Ja. Vi har, altså, jeg kan avsløre da, fordi dere virker begge litt bekymret. Jeg vil fortelle dere at dette har vi gjort. Okay. På disse stolpene med gaffateip. Ja. Vi har testet det. Vi har også gjort det oppe der hvor Radio Super sitter. Så teipet vi fast Jonas. Og... Har du lyst til å være inne her med meg? Hæ? Har du lyst til å være inne her med meg? Jeg ble dyttet, men jeg skjønte ikke hvilken retning. Hæ? Jeg går her, ja. Her. Det var noen som tok meg på ryggen. Jeg lurer på om det er nok gaffateipe. Det er nok gaffateip. Vi har altså gjort dette her før. Det er det. Ja, det skal fungere. Ja, det er mye gaffateip på det. Hvis ikke, så har vi... Prompa du nå? Nei, jeg prompa ikke nå, Henrik. Vi er på sending på TV og internett. Jeg promper bare når det bare er internett. Okay. Ikke når det er ordentlig TV også. Vi setter i gang med konkurransen. Skal vi gjøre det? Da må du ha klar. Det som vi bruker disse stoppeklokkene til. Jeg har ikke på mobilen nå, fordi jeg sitter på for eksempel sosiale medier. Skal ikke du drive og forberede som jeg er, Markus? Jeg har mobilen her, fordi jeg skal ta tiden. Og se på disse her i like. De er like. Sånn skal det være. Sånn skal det være. Jeg tør ikke jeg gjør noe annet enn noe, Jonas, når du blir så... Jo, men da har Markus begynt å dra så fælt inn. Jeg bare gjorde det jævlig fælt, dere. Jonas, reglene? Reglene igjen er dere teiper dere selv til stolpa når dere tror dere kan henge der uten at det er en stol under. Da skal dere fjerne stolen og henge der i 30 sekunder. Kan de få hjelp til å fjerne stolen? Si gjerne ifra, nå skal jeg fjerne stolen, og hvis dere ser der helt... Hvis dere sliter veldig med det, så kan vi hjelpe dere. Dere burde jo klare å gjøre det selv. Ja. Men vinneren er altså den som har hengt uten stol i 30 sekunder. Så det som kan skje er jo at en er litt for ambisiøs, dytter stolen vekk og faller kanskje etter 25 sekunder. Det hadde vært veldig god TV, så jeg håper dere gjør det. Da hadde det blitt ordentlig spennende. Men det kan vi ikke på en måte kontrollere, da. Jeg tror vi skal stille oss litt bak dem, eller så tror jeg vi kommer litt sånn i veien på veien med armer og sånt. Ja. Vi setter i gang med konkurransen. Nå dro du ut mikrofonen mitt med gaveren din. Jeg hang fast i gaveren. La oss sette i gang. Si for om dere ikke hører Henrik lenger. Er dere klare? Ja. Klar, ferdig, teip!
Oi, oi, oi! Se på, hun er jo gått for. Malin går for rett lår, mens Markus er rett og slett gått for magen. Oi, se på den teipen her, da! Hun ser det rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Pappa hadde ikke vært fornøyd med hvor rett den teipen er. Å, fy søren! Det her går unna, altså. Det her går ingen annen vei unna. Kanskje også at dere kan trekke og puste ut pusten deres. Ikke ta på min nakke, det er jeg veldig glad for at dere ikke gjør. Og så vil jeg gjenta at dere der hjemme ikke gjør det her hjemme, for da blir det så sjukt mye bråk for oss hvis dere skader dere. Jeg legger meg her hjemme og ser foran at vi ikke driver med noe tull. Går det fint? Ja, bare ikke spre beina. Jeg skal spre det for deg. Okay, nei, ikke det. Ikke, og nå husker jeg å dra på tøra. Ok, jeg tar med Markus, du tar med mannen, Henrik. Ja. Begge dere har valgt å teipe ganske lenge. Ja, rett og slett. Ok, nå prøver jeg. Du prøver? Ja, da. 4, 5, 6, 7, 8. Åh, det synker det! Malle synker! Markus holder seg stødig! Kan jeg få sånne teipa? Nei! Åh, nei! Da må du opp på stolen igjen! Markus er på 20 sekunder! Kjære Malin, åh, du må komme back! Nei, ikke sant! Der! Markus, du har klart det! Har klart det! Der må jeg bare si at der kan det ha sett ut som at jeg sparket til Malin, men jeg sparket bare bort stolen, og da tror jeg ikke du støttet deg på. Det var nok... Nei, jeg var ikke på det. Hvordan synes du det gikk, Markus? Har vi noe... Er det ubehagelig? Er det dratt? Er det ubehagelig? Det var som jeg håndterer. Vi henter stolen, da. Forsiktig. Hvis... Nei, stolen, ja. Jeg kan ta Malin først. Det sa jeg ikke så veldig. Se, besteforeldrene til Markus. Vi passer på Markus. Dere, gå til en viss grad. Til en viss grad. Det er klart, sånn. Fordi av dere. Da går jeg bak her. Mens vi løsner den. Veldig forsiktig. Denne runden, for de av dere som akkurat joinet, Murdrox stakk akkurat av med stolen. Og vi har hatt 5 runder i denne aller største og minste reality-serien til NRK, som vi i Flipklubb lager. 5 runder har foregått, og stillingen er 3-2! Det er ulidelig spennende. Så fin du er, Markus. Takk, du også. Og tok... Wow! Det var litt imponerende. Markus gikk for en veldig konsentrert plassering av teipen sin. Ja, men det er ikke noe vits å ta liksom her, for du vet ikke det her tyngden der. Ja. Tror du gjorde rett i det, altså. Du må ta, konsentrere alt på ett område her. Nei, jeg gikk for meg sånn her... Jeg så på deg, du tok liksom over. Jeg vet ikke, jeg ble på sånn bilsete. Litt sånn der trygg trafikk-taktikken. Ikke denne, den ble så dumt heller, altså. Men, altså, bilsete er lurt, men du skulle jo ikke kollidere. Nei. Kanskje muligens i den. Ja. Men det er et pessimistisk utgangspunkt. Det hadde ikke hjulpet seg likevel. Så det var her oppe det røyk først? Ja. Det her er ikke så... Men altså, er det sånn at... tror du at du kunne hoppe av tidligere? Jeg var liksom redd, for jeg hørte liksom at det begynte å liksom knirke ditt her. Og sånn, shit, og så ser jeg på Malin etterpå. Jeg var sånn, kom igjen. Så brukte jeg liksom Jedi-triks. Liksom. Det var lurt å bruke Jedi-triks. Det synes jeg også. Brukte du Jedi-triks? Jeg kan ikke det. Nei. Se, ikke sant? Så, ja. For det var ganske close. Jeg tror det kunne ha gått av med seieren der. Ja, 20, holdt den til 20, var det? Jeg tipper du var på en 20, du holdt på litt lenger. Det var i hvert fall veldig bra at det gikk bra, fordi den trappa vi hadde bak oss er den som illustrerer utsiden av et vindu i serien Skam. Og jeg tror vi hadde fått skikkelig mye bråk hvis vi hadde ødelagt ting her. Halte du den trappa da for en illustrator? Nei, den illustrerer et vindu. Nei, den er ikke en illustratør. Den er et av vinduene som det krabbes inn og ut av i Skam. Trappa er ikke et vindu. Hæ? Hvem er et vindu da? Nei. Krabber man der? Trappa går opp til et vindu som er et vindu inn ut av Skam. Da følger jeg til deg, Henrik. Jeg er svett overalt, jeg nå. Chatten er fornøyd. Kom igjen, Markus, sier Anders. Og Magster spør om Markus vant, og det gjorde han. Stillingen er nå 3-2, men vi er ikke ferdige! Jeg noterer det på mitt ark, eller manuset mitt, som det faktisk er. Men det er jo ganske spennende. Det kunne ikke vært mer spennende enn det, egentlig. Nei, nå kunne det ikke være mer spennende, tror jeg. Faktisk, nå er det så spennende som det blir. Dere kan ta den av nå, hvis dere ønsker det. Men dere kan også beholde den, da. Er det mye... Jeg vet det. Det er mye slit, det er mye ekstra tunge. Ok. Med mindre vi skal inn i en sånn kloakkanlegg eller sånn, så kan jeg... Det er faktisk akkurat det vi skal. Den neste oppgaven heter idiot-kloak. Og med å gå ned i kloakken og spise så mye bæsj som alt mulig. Så da setter vi i gang. Ikke bytt TV-kanal, det er ikke det vi skal gjøre. Da hadde jeg hvertfall ikke byttet TV-kanal, om det var det vi skulle gjøre. Men kanskje besteforeldre til Markus hadde gjort det. Vi må videre til neste øvelse. Og neste øvelse
er en klassiker. I min skolegård var den kjent som ikke smile, ikke le, ikke vise tennene. Men det skal være lov å vise tennene, men hvis tennene vises i form av et smil, eller form av latter, så er det bare å glemme å prestere. Hva er det som try not to laugh? Det er rett og slett en try not to laugh. Det er jo episk på. Det er akkurat det. Og nå fikk vi tegn på at vi har god tid, så dette blir hyggelig. Ja, jeg bare følger din rytme. Hva vil du gjøre? Skal jeg ta noe knebøy og push-ups og underholde publikum litt uten å gå videre i seansen? La oss ikke viktig, gjøre det. Vet du, det er så veldig, veldig viktig. Vi pleier å være på YouTube, og der gjør vi ting så lenge vi vil. Vi er der. Men nå er det også på TV, og TV, der er det veldig viktig at du holder tiden din. Så nå snakker vi langsomt. La oss ikke snakke så langsomt. Men det er en del taktikkeri her. Altså, dere kan velge å for eksempel prøve å si noe morsomt. Og få den andre til å le. Ja, kan jeg si litt mer tydelig? Oh, nei, har du kuttet deg igjen? Jeg tror det. Har du kuttet deg? Okay, kanskje vi har en plaster? Det er ikke et veldig... Jeg tror ikke du blør ut, men det er greit å ha et plaster på det. Det er greit å ha plaster. Ja. Så ikke løp og hente, tror jeg, kjære nei. Mennesker som halvjogger litt nå. Men hvis jeg kan si litt mer om selve øvelsen, som du har sagt at det omhører å ikke le, men hele oppgaven tar form som en slags skrytebattle, rett og slett. Yes. Og en komplimentbattle, om du vil. Dere skal sitte ansikt til ansikt og komplimentere den andre personen, og være hyggelig og skryte den andre personen. Og det kan du gjerne gjøre på en finurlig og humoristisk måte, da, for å få den andre til å le. Det kan jo være tullete. Men pass på, plutselig er det du selv som ler. Det er jeg å si, da. Å ja, det er samtidig at vi ikke skal le. Ja, annen gang å gi hverandre komplimenter, skryte av hverandre. Ok. Rett og slett. Du har det alvorlige fjeset på. Hvor mange ganger får vi vel? Altså, best av tre, eller? Jeg føler du er litt sånn fniset allerede. Jeg tenkte... Altså, jeg vil avsløre... Her fikk du et plaster. Tusen takk. Jeg vil avsløre at vi egentlig tenkte her at kanskje det bare skulle være én. Men jeg ser hvor fniset det med all din er. Jeg tror vi må ha best av tre hvis det skal bli noe innhold ut av det. Se på det, ja. Kanskje best av sju. Det er en helt fantastisk egenskap da, å være lattermild å bli. Ja. Ja, men ikke når det er en konkurranse. Da føler jeg at det kommer litt i veien. Nei, hvis konkurransen hadde vært å være lattermild å bli, ja. Så hadde det ligget godt an. Ja, men det er ikke eller, noe. Ja. Veldig bra. Jonas er veldig rolig i dag, sier Oddvar. Ja, men jeg er dommer. Jeg beklager, Oddvar. Hvorfor beklager du? Sånn? Eller skal jeg skrike litt? Henrik! Sånn, ikke sant? Kompensere litt for det. Men greier at jeg har en veldig viktig rolle som dommer. Jeg må holde tunga rett i munnen, sånn at jeg ser. Tunga ligger rett i munnen min, fordi jeg har... Du kan ikke gjøre det mens du snakker, da. Den er litt bøyd. Nei. Hva er det du har på tunga di? Men er det om å gjøre bare... Samme det er greit. Tunga ligger rett i munnen, fordi jeg dommer og har et viktig oppdrag, et samfunnsoppdrag, vil jeg si. Og samfunnsoppdraget er at jeg gjør alt helt riktig og korrekt. Derfor tar jeg og er litt ordentlig i dag. Men jeg skal passe på å tulle mer. Jeg har tullet lite. Du har tullet lite, men du har snakket veldig mye. Du er veldig flink. Vi må bevege oss til oppsettet for skrytebattle. Her kan dere ta plass, kjære deltakere, på hver deres skrytebattle-stasjon. Ikke sett deg så veldig langt bak, Jonas, for det er ganske mye brennelse der. Litt leskedrikk. Min gode. Er det din? Det er min leskedrikk. Er det din fidget spinner? Nei, ja, det er min også. Pass på ledningen der. Åja. Oi, heisan, det var ledning. Her kommer vi til å gjøre det sånn at jeg følger skikkelig nøye med på Markus, og du følger skikkelig nøye med på Malin. Yes. Og så sier du bare, med en gang du ser et smil, så sier du bare, hei! Vi må ha stolene litt nærmere hverandre. Men er det bare smil eller tennis? Smil, latter, lystig humør! Hva nå er det? Men hvis jeg begynner å le selv, når jeg gir deg et kompliment. Ja, det er dumt for deg. Det er dumt, da mister du. Tror du at du er for glad for den øvelsen? Ja. Heia Markus, sier Lena Sofie. Hashtag ballhår raid, sier kosegris. Murdox, jeg har noen tips. Tenk på noe trist, sier Nubinub. Ja, det kan være en god taktikk for deg også, Malin. Si de som ser på livestream på festesiden, og ser flaksen ut til meg. Heia Murdox, det er mange som heier på Murdox. Du klarer det, Malin, sier Stian. Tusen takk, Stian. Tenk på noe trist. Begge to, sier Kjærlig Borg.
Jeg tror vi må begynne. Dere skal altså da si en hyggelig ting om hverandre, annen hver. Og den kan være overdreven, underdreven, det kan være tullete eller faktabasert. Det var ikke en knallgod idé til hvordan vi starter der. Ok. Vi sier at de lukker øynene, og så sier vi klar, ferdig, gå. Og på gå lukker de opp øynene og starter, ok? Ok. Ja. Skal vi prøve å ikke le, fordi det er... Vi skal ikke le. Jeg trenger ikke le. Jeg synes ikke det er noe morsomt. Det er dønn alvorlig. Det er brennerslig rett bak meg. Ja. Det er skikkelig dumt. Hvis jeg for eksempel åpner begge armene og lener meg tilbake nå, så får jeg brennerslig langt opp i ryggen. Det har vært helt krise om du skulle sitte her, datt bakover, og så etter det skulle du vært med på rumpanalyse. Vi må i gang med... Det har vært krise. Konkurransen. Ok, greit. Nå lukk øynene, og så starter vi. Markus, du kan starte å gi kompliment. Er du klar for det? Ja. Klar, okay, ferdig. Ok, så avklare. Fra nå av er det ikke lov å le. Fra gå er det ikke lov å le eller smile. Hvert latter eller smil trekker dere et poeng. Okay. Og så tror jeg at vi kommer til å holde på en liten stund og telle. Ja, vi starter med Vestatre. Ja. Ok. Klar, ferdig, gå. Malin, hvis jeg hadde vært Shrek, så hadde du vært sånn. Du må lukke opp øynene, Markus. Hva er det sumt med Malin? Malin, din tur til å gi kompliment. Markus, hva er det sinnssykt pen? Da tar jeg som et kompliment. Ja, det. Hva er det kompliment? Okay. Er det min tur? Malin var ganske close. Malin, hvis jeg hadde vært Trump, så hadde jeg sparket deg ut. For du har vært alt for pent for meg. Og et nedover smil fra Malin. Malin, ditt urte i kompliment. Markus, det er så søt at jeg vil ha deg på brødskiva mi. Men jeg trodde du var dyre venn. Men, det var et nesten smil. Det var et nesten smil. Men å ha meg på pålegg, jeg ville heller være dessert. Siden du sa meg og jeg var så søt. Du kan være dessert. Dessert. Husk å gi komplimenter. Ok. Din tur, Markus. Malin. Du har øynene. Det har jeg. Vet du hvilken farge det er? Mm. Hvilken da? Shhh! Det er blå. Begge to! Det tror jeg var uavgjort. Det tror jeg vi kan se på instant replay, fordi det der var helt gære smilet som kom der. Men det skjedde hos deg også. Ja, det var uavgjort, tror jeg. Vi må si smil veldig klart. Jeg får sette med deg. Jeg får ikke noe blodtid. Okay. Da setter vi i gang med neste runde. Stillingen er 1-1. 1-1? Åja, det er uavgjort. Eller det er ingen poeng da. Okay. Ja, null poeng. Malen, det er 1-1, fordi... På fotballkamper så er det 1-1 poeng hvis du... Ja, dette er en fotballkamp. Man får et poeng selv om begge skårer. Vi setter i gang. Ja. Malen, du er første komplimenterer. Ok. Ja, men lukk øynene, så sier vi klar, ferdig, gå. Pass på, ikke tenk på noe gøy. Ikke tenk på noe som helst som er gøy i det hele tatt. Klar, ferdig, gå. Markus, hadde noen gang sett deg i spegelen og ikke blitt lykkelig? Jeg tror jeg alltid blir lykkelig når jeg ser andre spiller. Det er for at du er en god person. Jeg er det. På utsida og på innsida. Nei, ikke på innsiden. Men gjennom er jeg fin på utsida. Du er gjennomsiktig god. Gjennomsiktig. Skal vi gi komplimenter? Ja. Er det min tur? Ja. Malin. Når jeg ser på håret ditt, så har jeg lyst til å gjøre deg skalle og lage en pels ut av det. Det er ikke særlig snilt. Jeg synes det. Ja, men det er jo komplimentet. Mm. For det ser veldig fint ut. Det er på rand. Har du grodd det selv? Mm. Du har lagd det selv? Mest. Jeg merker at Markus prøver å holde balansen mellom å gi komplimenter til en jente og kanskje ikke innlede et forhold. Et forhold? Malin, din tur. Mm. Malin sliter nok med det samme. Hva vil du gjøre? Markus, du er så pen at jeg skulle ønske at ditt fjes var mitt fjes. Jeg synes du bør komme med litt mer kreative ideer enn å kalle meg pen. For å kalle meg pen 4 ganger. Det er det eneste du får. Jeg er bare pen for deg. Nå kan ikke jeg være en annen objekt. Hvor mye komplimenter, Markus? Jeg synes du er...
Du er veldig nærgående type. Så tar du nærme meg. Jeg er ikke helt komfortabel med kroppskontakt, men du er litt sånn utgående. Jeg nærmer meg. Mm. Er det det jeg liker? Jeg har skjønnet et kompliment. Noen ganger. Jeg liker det. Så det er det komplimentet hvis jeg liker det. Mm. Hvis jeg sier det, så er det kompliment. Jeg liker måten du sier kompliment på. Kompliment. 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 Oi, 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 oi. Kompliment. Du sa det ikke så fint. Kompliment. Det er litt rart, men det er ikke noe som... Man kan ikke skrive kompliment, men... Nei, man kan ikke skrive kompliment. Kompliment er feil. Det skrives kompliment. Dere må si hyggelige ting om hverandre. Ja, ok, det er din tur. Hold meg i gang og si kompliment. Du lukter godt. Synes du det? Å, det var klart. Jeg har ikke dusjet det. Liker du svette? Du må snakke hyggelige ting! Ane er hyggelige ting nå. Nå må vi være strenge. Hyggelige ting, hyggelige ting. Ingen svar. Ok. Malin. Mikrofonen din er veldig pen. Markus. Du har en veldig spennstig kropp. Spennstig kropp? Kompliment. Jeg kan ikke Dette er det avgjørende poenget. Ja, men det er den beste av tre. Ørene dine vil jeg gjerne hatt. For du hører veldig godt. Mm. Den neste som smiler eller ler har tapt denne runden. Jeg føler at jeg er veldig flink. Jeg tror det er din tur. Ja, takk. Jeg føler at du er så hyggelig og... I bare takene for deg som er rundt deg. Jeg føler du bruker lang tid. Omsorgsfull. Du bruker lang tid, det er tankefull. Mm, du er ganske... Jeg liker hvordan du knoker dine stikker sånn. 1, 2, 3, 4. Jeg liker at du legger merke til det. Det er så observant. Ja. Hvordan tommeren din stikker ut sånn. Gi meg en tommel opp. Jeg liker hvordan du får plasser og sexy ut. Tusen takk. Synes du plasser er sexy? Nei, men på deg. Nei, kan vise deg hele plasser i sammenhengen min. Mm. Den er like fin som deg. Takk. Full av... Anvart kompliment. Full av blod. Malin, ditt ut. Der! Der var det for nok. Jeg har klart det ikke der. Det er ikke å sklide på meg. Full av blod, jeg tror jeg hadde datt en buse til nesa mer, for det er for det. Jeg sa det akkurat så plassen i samlinga, full av blod. Dette ble skikkelig underlig etter hvert. Ja, det ble veldig rart. Dere er glad i hverandre på ekte. Ja, ja. Ja, bra. Åh, nå ser jeg at det kunne gått veldig morsom. Var det best av tre, eller? Nei, det var allerede... Men da ble det likt. Nå, nei, nå, 1-1. Ja, nå er stillingen. Totalstillingen. Kjære seere i de tusen hjem. Det er 2200 hjem, faktisk, hvis jeg ser på YouTube, i hvert fall. Stillingen er 3-3. Det betyr at det er enormt jevnt før siste oppgave. Oppgave i Idiotiatlon. Mer spennende enn dette kunne det ikke vært! Nei. Synes jeg da. Vi må bevege oss til avslutningsstasjonen, Jonas. Yes! Kjære deltakere, dere kan bli med meg. Og stell dere opp her. Malin, du kan stå her. Markus, du kan stå her. Å nei! Er det noen sjokk-greier? Å nei! Den er jeg ganske klin på. Og sjokker meg selv, jeg sjokker meg selv. Jeg får sjokk hver dag. Hvis noen har vannet mitt et eller annet sted, forresten, så hadde det vært veldig rik. Ok, så. Dette er siste greia. Dette er den nei, avgjørende runden. Å nei, fy faen det! Å nei! Vi skal være veldig snille mot dere. Markus, du får på deg det. Han er akkurat der. Nå må dere huske at vi er live på NRK Super. I sånn ordspråksmessig. Det var helt fint det du sa. Det skal dere stikke så langt inn i armen min. Ja. Nei, han får han der. Nei, det får du ikke. Henrik, der har vi snakket om. Har vi snakket om det? Ja. Hvor skal han være? Han skal være oppi øy. Ok. Dette her er sånn som... Sånn der, det her skal han være. Det har jeg aldri gjort før. Du har aldri gjort det før? Jeg føler at jeg blir straffet uansett hva jeg er. Er du komfortabel med støt? Nei. Sånn, da sitter han. Ok, deltakere, dere kan stelle dere opp. Stå foran oss og se mot oss. Ja, dere kan ikke stå der. Det er veldig fint. Det er veldig vakkert. Sånn! Åh, så pent dette ble! Tusen takk. Tusen takk. Det var veldig hyggelig. Mm. Mm. Er det veldig vondt, eller? Ok, du går for den, ja. Har du gjort det her før? Jeg har fått støt før. Men sånn... Nei. Vil dere kjenne et støt? Nei! På laveste styrke. Nei! Ok, gjør det, gjør det. Malen først, laveste styrke. Vet du hva? Jeg tror det er aller morsomt om vi bare setter i gang. Siden hvis vi forklarer oppgaven nå, så tror jeg det ikke blir så... Malen trenger ikke være så redd da. Ok. Dette er en quiz.
Dette har jeg sett på for eksempel finalen i Farmen fra 2004. Så avslutta de hele greia med en quiz. Ja. Og da tenkte jeg at det må vi gjøre her også. Og da tar jeg en derfra da, fordi det er for egentlig mitt ansvar å forklare reglene, er det ikke det? Jo, det er det. Jeg glemmer det, men jeg ble... Fordi jeg hadde en liten slags joke her, og nå føler jeg... Å, tok jeg joken din? Nei, jeg si joken. Men problemet er at jeg har joke, men nå har jeg sagt at jeg har den, og da er liksom, det er alt for bevisst på joken din. Få høre joken din, Jonas. Åh. Der er kamera. Si joken i kamera. Greia er at på quizshow, sånn som for eksempel Jeopardy, så trykker man på en knapp så det lager en lyd for at man skal få svare. Her skal man ikke det. Man skal rekke hånda i været, så vi kan trykke på en knapp, så de lager en lyd, så skal de få svare. Lyden kommer fra dere. Ja. Fordi vi skal gi... Det dere gjør er at hvis vi har en quiz her, det som vi svarer, klommer opp i været, og da trykker vi på knappen når dere da føler støtet, så... får dere svaret. Så vi får støtt uansett? Dere får støtt hvis dere vil svare. Hvis dere vil svare, så la oss gi et eksempel. Ok, neste, så spørsmålet er... Ja. Nå skal vi ikke gi støtt. Ja. Spørsmålet er, hva er navnet deres? Og så tenker du, Murdox, dette svaret vet jeg! Da løfter du opp hånda. Nesten løft den som ikke har den på seg, da. Nei, det går det samme, tror jeg. Du løfter... Ja, løft den som ikke har støtt på seg. Jeg tror det er greit. Ok? Og da har du sagt, jeg har svaret. Ja. Da får du et støtt, og så får du mulighet til å svare. Okay. Så det blir som en sånn, ikke sant? Altså på ordentlig sånn spørreprogrammet så har du en sånn knapp, ikke sant? Vi har ikke en lyd her. Det er du som er Det er dere som er lyden. Å ja, ok. Greit. Så det koster et støtt å svare på spørsmål. Ja, ok. Vi skal ikke ha en sånn liste. Malin, hvordan har du det? Hvordan kommer poengene inn i... Er du nervøs? Hvordan kommer poengene inn i greia? Det som skjer nå, er at poengene dere har samlet hittil, blir med dere i quizzen. Det er 10 spørsmål i quizzen. Ja. Og dere har 3 poeng allerede. Og så er det 1 poeng per spørsmål. Så egentlig så starter vi fra 0 da, siden det var jevnt. Hvis en av dere hadde hatt alle 6 poengene nå, så hadde den hatt et forsprang i quizzen, ikke sant? Ja, ok. Men nå var det helt jevnt. Så da har ingen av dere et forsprang. Dere starter på bar bakke. Du lager et notatblokk der også, Jonas. Det stemmer. Ok. Kaller jeg for Mark, er det greit? Det går bra. Jeg har vært med på klassequizen på NRK her, så jeg føler jeg har liksom... Så dette har du gjort før? Ok, så skal vi bare gi en test. Hvordan signaliserer dere at dere har svaret? Riktig, og så får dere støtt. Ja, okay. Du har den der? Yes. Ja. Vet du hva, men du er sikker på at du ikke vil føle det. Testa du det der i sted? Jeg har ikke testa det. Det gjør litt vondt, sa du. Vil du føle det? Ta støtet. Tell fra 3, 2, 1. Nei, jeg må gjøre det. Ok, Markus, skal du kjenne deg? Greit. Klar, ferdig, gå. Tur i parken. Var det ikke sterk? Ta litt mer sterkere på Markus. Nei! Det der er jo bare slett! Jo, det her er sånn som strikken! Litt for alle! Litt for alle! Nei, det her er sånn som strikken! Ikke tusj meg i trynet. Odd! Var det vondt? Var det så vondt? Ja, ta den ned. Ikke på en, da, ta på to. Vi var der, så jeg tar den ned dit. De her er dødsfare, de er vonde på en også. Nå har vi tatt den helt ned. Det er gledestårer. Det er vel... Det er mye treff. Ok. Ja, men følelsene må ut. Det er mye press å være med på et reality-program. Vi setter støtet så langt ned vi kommer, Jonas. Vi setter det støtet. Ja, ikke på Markus. Han takler det alt for bra. Og så tar vi første spørsmål. Vi drøyer ikke lenger nå. Nei, nå må vi sette igjen. Ok. Hvor mange deltakere fikk poeng i gruppespillet i Idiotiathlon? I begge to. Markus. Alle. Hvor mange er det? 10. Du får et poeng. Ja. Ok. Oppgave 2. Dette går bra, Malin. Ja. Det er mye nerver som... Simba. Ok, andre oppgave. Hvor mange kanter har en likesidet trekant? Malin! Må vi se navnet vårt også? Nei, vi må først. Tre, vel? Tre. Riktig! Ok, greit. Jeg er på banen også, men ingen av dere så på meg. Altså, ja, men det, jeg synes det er... 1-1. Stillingen er 1-1. Ja, jeg vet det, men hvordan... Altså, det er for begge dere så på Malin. Du må få støtte. Fikk du støtte? Nei, ja. Du må få støtte på. 3! Ok. Hvem røyker ut? Tok dere opp?
Hvem røyker ut på stein, saks, papir i Idiotiatlon? Ja, men jeg... Malin var først. Ja, men jeg tør ikke gi Herman. Begge dere ser på... Ja, men du må ikke se på Malin, du. Ja, men jeg ser på Malin også. Begge dere ser på Malin, og så renger du opp på samtidig. Det er dårlig gjort. Jeg ser på deg også. Malin, du klarer det. Ja, men gir han støtt når du... Jeg gir han støtt. Jeg gjør det, Jonas. Skal vi bytte litt nå, da? Vi bytter ikke. Jeg gir han støtt. Du bare vil ikke gi Malin støtt, da. Det er fair. Ok, stillingen er 2-1. Du får det dårlig samvittighet, Jonas. Kan du gi Malin en klem? Kan noen av dere se på meg? For de siste to spørsmålene. Du, begge dere sett på Malin, men jeg rekker opp hana samtidig. Ja, men slutt å se på Malin, da! Ja! Jeg ser på Malin. Åh, unnskyld, men det er sånn, det her er leken. Du dør ikke av det her. Ok, Martina spør hvorfor gråter hun? Det ble litt mye følelser på en gang. Ok, vi setter i gang med tredje spørsmål. Fjerde spørsmål. Stillingen er 2-1 til Malin. Malin leder. 17. mai er Norges nasjonaldag. Har de 17. mai i England? Markus! De har det! Hvorfor tok du to ganger? Fordi du reagerte ikke. Ja, men... Ja, men ta det sterke, da. Ja, ok. To poeng til Markus. Nå har de 17. mai. De har 17. mai. De har 17. mai. Datoen. Ja, det er et spørsmål. Ok. Det matematiske uttrykket pi er også kjent som 3,14. Men hva er de neste to desimalene i pi? 26. Det er feil. Vil du gjette? Nei. Da går vi videre. Da får vi... Ok, da går vi videre. Er det 5 etter da? 3, 14, 1, 5. Ok, neste spørsmål. Hvem vant Ville veier 3? Marin! Hvem vant Ville veier 3? Dikka. Det stemmer. Det stemmer. Stillingen er 3-2. Jeg er glad for å gi deg poeng i hvert fall. Det er så vondt, men du vet at du ikke dør av det her. Ja, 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 det går fint. Ok, det går fint nå. Ja, det går fint. Nå går det fint. Det er en ekte reality-konkurranse. Ok, heia, Malin. Det her er så virkelig som det går an å bli. Ok, neste oppgave. Hvilken dato er det i dag? Malin! Malin! Ah! I dag er det 21. juni. Yes! 2017. Men hvorfor ikke jeg svare? Da var du først opp med hånda. Ok, greit. Men hvorfor må du støtt? Jeg kan støtt. Til meg, fordi du tok opp hånda. Når du tar opp hånda, så får du støtt. Åh, jeg kjenner kroppen. Vi er snart ferdig, Malin. Du klarer dette. Vet du hva? Ja, det går fint. Det går fint. Du leder 4-2. Og nå er det 3 spørsmål igjen. Hvis Malin vinner på riktig på dette spørsmålet, så har du vunnet. Markus, du må ta den her. Ok, ja, greit. Men du gir deg støtt! Jeg gir deg støtt, Jonas. Han bare vil ikke reagere. Nei, altså, gir du meg to stykker? De to siste gangene har Malin vært raskere på enn deg, da. Ja. Men det var det første spørsmålet vi rakk opp hadde samtidig, men begge av dere så på Malin. Så jeg føler ikke at jeg var helt rettferdig, men greit. Da, ok, da sier vi at stillingen er 3-2. Da sier vi at stillingen er 3-2. Greit for meg. Eller 4-3, da. Okay. 5-4 til meg. Vi må gå fort videre. Ja, kom igjen. Neste spørsmål. Hvor mye bæsjer en elefant per dag? Markus! Malin var først der. Ja, men... Jeg følte med. Hun var i gang å si navnet før deg! Greit! Greit. Må lite. Her er en slingringsmann på hvor mye, sier du? På 10 kilo. 10 kilo slingringsmann. Hvor mange kilo? 34. Feil. Markus. Hvor mange kilo bæsjer en elefant per dag? Kilo. Dere kan få andre forsøk nå. 22. Feil. 60. Feil. 42. Okay. Feil. Maks 3 forsøk hver, da. Ja. Siste forsøket ditt. Og så er det bare nærmest. Ja, ok. 115. 115. 62. Malin er nærmest. Det var 140. Takk. Da er det to spørsmål igjen. Hvis Malin vinner det neste... Ta begge... Du må vinne begge, Markus, for at du skal ha sjanse. Hvis jeg tar rett av dem, så har hun vunnet. Ok. Neste spørsmål. Hvor mange måneder har 28 dager? Markus! Oh, nei, ja. Alle! Det stemmer. Poeng til Markus. Å, hjelpes. Markus må ta den neste for å ha sjanse. Markus? Ja. Og Malin? Ja. Hvor høy IQ må du ha for å bli med i Mensa? Markus! Markus? Pluss minus 5? 120. Feil? Ja. 140. Feil? 150. Feil. 170. Feil. Dere får ett forsøk til. Den som er nærmest får poenget. IQ. 190. 190. 200. 200. Markus er nærmest. Ok. Hva gjør vi da? Da er det helt likt her, da! Da er det uavgjort. Hva skal masse være?
Da går vi for... Hva gjør vi da? Vi må ha noen ekstra oppgaver. Vi kan ikke avgjøre det her med stein, papir. Nei, vi kan ikke gjøre det. Vi hadde bare 10 oppgaver! Ok. Vi må ha en oppgave til. Har du noen oppgave? Fort! En oppgave! Det er dårlig, da. Har vi ikke tenkt på det her? Vi hadde en ekstra oppgave i sted. Hæ? Publikum oppgave! Publikum quiz oppgave! Vi er snart ferdige her! Ok, vi må gjøre klart i avslutning. Publikum, vi må ha en oppgave. Vi må ha en oppgave av dere. Malin, for sverre fordi hun gråter. Ok, publikum, vi må ha en oppgave. Matteoppgave, sier Jørgen André. Nei, det er ikke noe! Vi tar en matteoppgave. Ja, du lager en der nå. Ok, Jørgen sa matteoppgave. Da er oppgaven... Hallo, det er veldig feil. Jeg synes det er greit, ja. Han har matte på skolen hver eneste dag. Jeg synes det er greit, ja. Ok, vi har en, Kan ikke begge skrive svaret? Ja, men ta mobilen din og regne ut det jeg skriver nå. Kan ikke begge ta oss og skrive opp svaret, at begge får sjanse til det? Begge får sjanse til å skrive opp svaret, ok. Det er veldig masse. Dette må vi kjappe oss på ferdig, for vi er på TV, det er timinga. Det der, det er oppgaven. Nei! Jeg så det. Ta fjern den. Jeg så på den. Ok. Nei, det er alt for komplisert, Jonas. Hæ? Nei, jeg vil ikke det! Jo, det er alt for komplisert. Nei. Vi må rekke det her, følte jeg! Se! Det der ganger det der. Ok. Det går. Ok. Dere får 30 sekunder på å tenke på denne oppgaven. Nei, de første som svarer har vunnet i Dotiatland. Ok. Ok, første... Har du regnet ditt? Hvor skrev du oppgaven? Jeg skriver. Ok. Nei! Tilbake! Sånn? Nei! Det er for lett, Henrik! Der! Herregud! Ok. Nå får du vært på sysakene. Det er oppgaven. Ok. Oppgaven, første riktige svar på denne oppgaven. Kan vi bruke hjelpemidler å skrive? Dere kan ikke bruke hjelpemidler. Ok. Eller skal du kunne det? Ja, det kan ikke hjelpe med det hvis du vil, men det har ikke tid til det. Nå må vi... Men det er hånda i lufta. Oppgaven og hånda i lufta, si svaret. Ok, oppgaven er 411 ganger 4. Klar, ferdig, gå. Markus! Ja? Det er 1644. Det er riktig. Wow! Bravo, Simo! Du har gått av med seieren av Idiotiatlon. Tusen takk. Det er helt utrolig! Men ja! Så utrolig at Idiotiatlon skulle avgjøres ved at noen var god i matte. Det er jo helt idiotisk. Det er ikke særlig idiotisk. Hvordan har du det med alle? Unnskyld for alle støtene. Idiotiatlon er ferdig. Det her er... Brennesle! Brennesle? Hva? Når går vi av TV? Det er sikkert snart. Ok. 3 minutter. Markus, hvordan føler du deg? Helt fantastisk. Hadde du trodd det? Ja, alltid trodd det. Siden før dere kom opp med hele konseptet i gang, så visste jeg at en dag skulle jeg til å være på et show som heter Idiotiatland, og da kom jeg til Flamme og Samantha. Malin? Men jeg må si, det var litt dårlig at det skulle... Men liksom, Idiotiatland, og så matteoppgave. Ja. Men det er litt idiotisk i seg selv, kanskje? At Idiotiatlon avslutter med matteoppgave. Malin, hvordan føler du deg? Sorry. Det var andreplass. Du var kjempenervøs når du gikk inn her. Og du slo 8 youtuberer. Er du fornøyd? Ja, jeg er fornøyd. Du er den nest største idioten av alle sammen. Det er sant. Du er sliten. Brukt. Det har vært et heavy opplegg. Det er med skikkelig mør på oppgaven. Vi har en premie, og vi skal sette i gang med premieseremoni. Vil dommeren hente premien? Ja. Da er det på tide med premieseremoni. Dette er pokalen. Hurra! Denne får du, Markus. Det har vært en lang reise. I 2 lange uker, som egentlig ikke er så veldig lenge for en reality-serie. Men det var langt for oss. Så har du kjempet deg gjennom 6 episke runder. Arne. Ikke alle gikk like bra. Er det andreplassen som kommer der? Men du gjorde det faktisk best av alle. Ja. Nei. Bak deg ligger noen av Norges aller skarpeste youtubere og programledere. Nå tror jeg fikk brennesle opp i låret. Ja, og øverst på pallen står du helt alene.
Bare du, Markus Murdoch, får smykke deg med titlen «Vinneren av idiotiathlon», som kanskje betyr Norges største idiot. Du har gjort en helt fantastisk innsats! Hurra, vi har noen konfetti, men vi skal ikke skrudd på den andre. Jeg tror du må skru under. Hva kan vi begynne å takke for nå? Tusen takk for at dere så på idiotiathlon. Markus Murdoch står av med seier. Hvis dere vil se mer av Markus, så finner dere han under Murdoch-navnet på Idiotiathlon. Og Malin finner dere på Dyrevenn på NRK Super. Tusen takk for at dere så på. Vi heter Flipklipp. Følg med videre. Ha det bra!